Vi I gang. Vi I gang. Hva skjer, Magnus? Nei, ikke så veldig mye. Det egentlig det samme som sist 3 år siden, var det? Det sjukt. Jeg måtte skrive melding til deg. Bare sånn, ok, nå det et år eller 2 siden vi snakket sammen sist. 2021. Det var jo helt vilt. Vi var jo unge på den tida. Det var under covid, da. Det var under, eller var det midt I... Det var midt I, kanskje. Ja, det var du og Tor som var her ute med bok. Det gikk jo så det greiene til. Hva faen koronareglene å komme hit for å lage podcast? Ja, var vi midt under som... Nei, jeg husker ikke. 2021 var det ikke rundt da? Det sånn jævla tåke hele det. Det føles lenge siden ut, men samtidig ikke, på en måte. Jeg vet det, jeg tenkte sånn, som jeg intervjuet han, bare sånn, det for tidlig I forhold til den forrige episoden og sånn, så var det sånn, nei, det jo faen 3 år siden, det ganske sprøtt. Det har skjedd mye siden da, altså. Ja, det har det. Så det sånn, den genseren du har på deg nå, det merker, jeg tror, du ser det på skjermen her. Den hadde du på første gang du var her også. Og det 4 år siden. Ja, det kan godt. Eller, nei, jeg tror faktisk det litt annen genser. Jeg kjenner igjen logoen. Genser ikke samme. Logoen nok ganske like. Vi har faktisk forandret den 2 ganger siden sist. Men... Hva font da? Ja, det vet jeg faktisk ikke. Men det oppgradert enda en gang, tror jeg, etter denne her. Så det stadig endring. Men dette jo en av mange ting, og skal vi si baller I lufta, men la oss ta klesbusinessen. Altså, hvor svært, hvor mye, og hvor mye konsumerer av livet ditt? Nei, ikke så veldig mye egentlig. Altså, vi har et veldig bra team som jobber med det. Så det tar liksom ikke så mye tid, men jeg har veldig mange prosjekter nå, sånn at totalt så tar det veldig mye tid alt sammen. Men liksom hver enkelt greie jeg holder på med tar ikke så veldig mye tid. For å se kakediagrammet ditt, hvordan vil du dele inn det kakediagrammet I hva du driver med? Klær, klatring, video? Altså video og YouTube sikkert 50%. Og så rungene kanskje mellom 5 og 10. Og sammen med alt annet jeg drømmer også. Ja, kanskje 10% da. Ja, så flytter det seg litt rundt da. Det kakediagrammet ser ikke helt likt ut hvert år på en måte. Men det hele tiden som brannslukning. At det liksom et eller annet som skjer, og så må du liksom slukke den brannen, og så brenner det et nytt sted. Og så... og det ikke alt jeg driver på med som går like bra heller. Sant? Så det har vært mye emisjoner, og liksom alt jeg tjener nå blir bare reinvestert. Men heldigvis så går rungene veldig bra for tiden da. Og jeg har veldig troen på at det kommer til å fortsette å gå bra også. Ja, for du har klær, det klatresentre og... Treningssentre har vi startet nå. Vi har 2 treningssentre som heter Adrenalin, et I Drammen og et I Kristiansand. Og så har jeg 3 klatresenter, et på Skullerud, et på Lysaker, et I Kristiansand. Og så har jeg klesmerker, og så har jeg en kursplattform som heter Altitude, som vi startet, det et selskap I USA, som vi startet for 2 år siden snart. Så jeg har sikkert glemt et eller annet også. Men også YouTube selvfølgelig da, som alene nok til å brenne ut ganske mange. Så har nok å drive med. Men YouTuben gjør du samme, gjør du det alene eller sammen? Altså jeg drev jo på så å si for meg selv frem til I fjor, ganske nøyaktig 1 år siden. Men nå har jeg en fulltidsklipper som... Du greide å slippe det altså, for det var jo liksom hjertebarnet ditt, husker jeg. Altså jeg holder jo fremdeles I det på mange måter, altså jeg veldig involvert fremdeles, men... Nei, jeg har en fulltid, og så har jeg en som jobber 50% for meg, som driver med, jeg har en second-kanal nå da. Som jeg startet I fjor, vel, hvor jeg legger ut videoer som på en måte ikke helt gode nok for min kanal. For nå jo YouTube sånn, algoritmen jo sånn at du blir straffet hvis du legger ut en dårlig video. Det sant? Ja. Faen, det derfor det går så dårlig på YouTube for meg nå. Ok, så du blir straffet, ja. Så hvordan merker du det? Merker du det, eller det bare antakelser? Eller? Nei, du merker det veldig godt. For eksempel etter en dårlig video, så uansett hvor bra neste videoen så vil den få lite views, spesielt I begynnelsen. Og det derfor også du ser, sånn som da jeg startet med YouTube I 2017, så var det sånn daily vlogger, sånn Casey Neistat og sånt som gjorde det bra. Da favoriserte YouTube-algoritmen folk som la ut ofte og mye, fordi de trengte mye content på kanalen. Eller på plattformen. Men så etter hvert så har det blitt flere og flere som legger ut, og det har blitt egentlig for mye. Så da endret de algoritmen sånn at det favoriserte kvalitet. Så du ser sånn som Mr. Beast og de som størst nå, de legger ut veldig høy kvalitet, men ikke så veldig ofte. Han legger vel ut kanskje 2 ganger I måneden eller noe sånt. Og han sier det samme, hvis det en video som ikke god nok, så scrapper han. Så det har endret seg veldig siden jeg startet. Fy faen, men har du videoer kan du teste det på Facebook og den andre kanalen før du legger det på mail-channel? Nei, jeg har bare fått en bra magefølelse på hva som funker og hva som ikke. Men der tar jeg feil innimellom også. Det sånne ting som jeg tenker at dette kommer ikke til å gå bra I hele tatt, og så bare går det skikkelig bra og motsatt.
Jeg har noen eksempler på det, ja. Altså sånn, hvor du blir overrasket begge veier. Ja, altså for eksempel vi lagde en video med han Christian Blumenfeldt, han triathlon, han som vant OL i 2021. Og den var jeg litt sånn usikker, fordi at det var så annerledes enn klatrevideo, eller ja, videoen jeg vanligvis lager. Det var mye løping og svømming og jeg tenkte kanskje at folk kom til å synes at det var litt kjedelig, men tvert imot, folk synes det var veldig interessant. Han har veldig sånn vitenskapelig tilnærming til det han driver med, og jeg tenkte kanskje at folk ikke skulle skjønne det. Men så ja, gikk det veldig bra, og motsatt så har jeg nå i forrige uke faktisk, så la jeg ut en video med Brian Johnson. Ja, det må vi prate om etterpå. Og den har foreløpig ikke gått så veldig bra. Jeg trodde jeg skulle gå mye bedre. Men samtidig har jeg snakket med andre som har lagd video med han, og de sier at det tar litt lengre tid. For den er liksom så hot i mainstream-media og sosiale medier, at det liksom, folk ser han hele tiden i sånn kortformat, og så søker de på han, og så vil de ha en lengre video på YouTube. Sånn at det er litt mer sånn evergreen video, egentlig. Han kommer opp i feeden min hele tiden, og jeg har fortsatt ikke en video jeg har klikket på. Jeg har sagt nei til den videoen i hermetegn hele veien. Det er den der Why AG1 failed, tror jeg. Ja. Og den gidder jeg ikke klikke på. Jeg har sett på en del andre ting, men det kommer opp på forslag hele tiden, så YouTube gir seg ikke. Liksom. Du vil heller leve i uvitenheten. Ja. Men nei, vi må prate om han etterpå da, men det er jo interessant det med, ja, så har vi liksom på det kakediagrammet, så får vel kjæresten litt tid også inni der, kanskje. Ja da. Så er det en del reising. Folk tror nok at det er mer reising enn det egentlig er. Men det er sånn, når jeg drar til USA, så er vi veldig effektive. Så da spiller vi ofte inn for eksempel 10 videoer på 10 dager. Da. Og det er litt av en kabal å få til å gå opp med collabs, og folk skal møte opp, og så er det en som må utsette, og så må jeg utsette alt. Altså. Fy faen. Men det handler egentlig om at jeg har lyst til å bruke minst mulig tid på reise, mest mulig tid hjemme, og i tillegg, når jeg har med meg folk som jeg betaler, så er det jo dyrt. Så det er for å begrense utgiftene. Ja, men det er jo før jeg glemmer den klippegreia, for det husker jeg vi snakket så mye om i første episoden vår her, at sånn, du kunne liksom til det sykelige, først koser deg med klippingen, og så sitter du og pirker på ting til det sykelige, for liksom, du vet akkurat hvordan du skal ha det, og så bare til slutt må du bare få den ut. Så det er sånn der, jeg regner jo med da, at det er jo øvelsen å ansette gode folk er jo å finne folk som er bedre enn deg selv. Fant du en klipper som var bedre enn deg selv? Det er vanskelig å liksom ranke god og dårlig. Han som klipper for meg nå har helt klart en annen stil, men han har jobbet med meg i 5 år, så han vet hvordan jeg liker det da, på en måte. Men så er det viktig at han får på en måte sin visjon også, at det ikke bare at det er min visjon som han skal prøve å på en måte få frem. Så det er litt det å slippe det på en måte at man liksom må bare tenke at ok, han må få litt makt til å gjøre det som han vil også. Men det har vært vanskelig, og jeg holder jo fremdeles veldig i det. Så ja. Nei, det er ikke lett det der. Så kom du på en video nå som du bare sånn, faen, det der skal jeg klippe. Ja, nei, altså det vil alltid være sånn at man vil gjort det litt annerledes selv. Men han er sinnssykt flink, og jeg lette lenge etter noen liksom som kunne ta over, eller hjelpe meg da. Og det er ingen som har vært i nærheten av han på en måte, så det er en bra løsning. Og i fjor på dette, altså for 1 år siden, så var jeg liksom der at det var ikke noe alternativ. Jeg måtte finne noen som kunne ta over, for jeg hadde for mye annet å drive med, og det gikk omtrent på helsen løs da. Ja, gjorde det? Ja, altså det var bare sånn at jeg fant liksom ikke glede i noe jeg gjorde. Ting som vanligvis skulle være gøy på en måte, fant jeg ikke noe glede i. Jeg gledet meg ikke til noe, det var liksom, ja, bare veldig sånn grått da. Og det tror jeg er et sånn tegn på å bli litt sånn utbrent, eller bare ja. Ja, ikke sant, fordi og da, hvilke ting er det du snakker om da, sånn typ, bare det at alt blir en effort, i stedet for at det er ja, litt sånn, også når det går bra med en ting for eksempel, så tenker man bare, shit, det er bare mer jobb, eller da kommer det bare til å være mer som, men det er liksom sånn, ikke kunne glede seg over de små seierne underveis da, når du slutter å gjøre det, så tror jeg man bør prøve å endre på ting. Ja, hvordan fikset du det? Det var det å outsource selv om det har vært vanskelig tidligere, så bare innså jeg at det var enten det, eller ta en lang pause fra YouTube da. Og da var det bedre å bare
finne noen som kunne gjøre det. Ja, du vurderte det, altså ta en sånn pause. Han der som jo også har vært her, han Andreas Hem. Hem? Han har vært her en gang. Andreas, du må komme tilbake snart, jeg vet at du ser på. Han tok vel også en sånn pause? Ja, det var sikkert. Han jo sinnssykt flink da. Han jobber mot algoritmen, kan man si. Fordi at folk som liker å se på videoene hans, det typisk folk som redigerer selv, eller har noe kunnskap allerede, og det det veldig få av. Men han liksom en sånn the holy grail da, av YouTube-editing. Jeg føler når jeg ser videoene, så pisser han litt på meg. Ja, ok. Sånn edit-messig da, sånn her, så bra video kan du få. Men det bare, jeg forteller deg litt hvordan jeg gjør det, men han jævlig dyktig. Ja, han sinnssykt flink i After Effects. Han på en måte en kunstner da, vil jeg si. Ja. Men det noen liksom, de store gutta som har tatt pause fra YouTube med hell? For liksom, det sånn min store skrekk også. Jeg har jo ikke tatt noe pause siden 2019. Nei, men mitt inntrykk da at, og det var litt sånn det var for min del, at så lenge ting går bra, så det greit, da har man mye energi og sånt. Men det når ting begynner å butte, da merker man det. Da merker man at det plutselig blir jobb, og så blir man mer og mer, det den perioden man blir utbrent, ikke på vei oppover. Men når ting begynner å bytte, så blir man lei, og det da man føler at oi, alt et ork. Og så tar man pause når egentlig kanalen begynt å gå ganske mye nedover, og da det vanskelig å komme tilbake. Men hvis man klarer det å ta en pause når kanalen går sånn, så tror jeg det mye lettere, for da vil folk savne deg. Men hvis ikke, så du han fyren som liksom var på vei ut uansett, og så unnskylder du det med at nei, nå har jeg bare lyst til å ta en pause. Så det egentlig det at du ser at ting begynner å gå mot deg da. Men du, altså selv med sånn, det jo både størrelsesorden, følgerne, de seertallene, den videoen du nevnte i sted, den der løpevideoen, var jo 3 mil seere. Men du blir aldri immun mot seertall og svingninger? Nei, altså jeg hadde jo på en måte min sånn highlight, det var 2 år siden cirka. Og da var det liksom sånn, alle videoene jeg la ut fikk mellom 2 og 5 millioner views da. Ja, bare sånn. Ja, med en gang. Og så var det var sånn som jeg beskrev nå nettopp, at det begynte å butte litt. Jeg merket at det var ikke like lett lenger. Sant? Fikk fremdeles mellom 1 og 2 millioner views da per video, og det fremdeles utrolig masse. Nå har jeg aldri drømt om det jeg startet, og hadde blitt liksom, fått masse energi av. Men på grunn av at jeg var vant til det der høyere nivået, så var det liksom sånn, skal jeg lage enda en video nå, som liksom får sånn her lunken mottagelse. Og så, det var da jeg først begynte å kjenne på det. Men samtidig så kan det jo godt være at det liksom, at det den perioden med liksom bare masse energi og ting går oppover, at det den perioden jeg kjenner når man får landet litt da. At det vanskelig å si hva det egentlig men det det som inntrykket mitt i hvert fall, at folk, når det begynner å gi litt motgang, og det kanskje samme i business også, så lenge alt går oppover, og på en måte du giret og sånt, så merker du ikke, du teller ikke timene, og du blir bare supergiret, og så, når ting begynner å gå litt nedover eller stagnere, da kjenner du at jeg sliten. Men på den kreative fronten, for eksempel, det en ganske bra parallell analogi til finansverden og investeringer, og alle har jo prøvd å liksom prøve å eller i gambling også, for jeg bare tenker sånn på poker back in the days, når du tapt liksom $2,000, skal du bruke en uke på å komme deg opp igjen i null og hele pakka der, men hva gjør man da? Spesielt på den kreative fronten, det du sier nå tror jeg veldig mange kan kjenne seg igjen i, både musikk, film, YouTube-influensere, når det først butter imot. Jeg er litt interessert i å høre hva du sier der, fordi skal man da gå tilbake til, hva var det som var kursen min og den originale inngangen og ideene? Hva var liksom det egentlig ville her? Eller skal det sånn, ok, nå har jeg gjort dette, nå må jeg tenke nytt. Altså, jeg har vært privilegert da, sånn, for jeg hadde akkurat det samme med klatring og konkurranser. Det var veldig gøy når ting gikk oppover, og jeg liksom gikk nye grader og fikk bedre resultater og sånt. Men så begynte det å butte, og ting gikk ned, det var da jeg ble liksom utbrent, og så la jeg opp. Og så begynte jeg med noe helt annet, YouTube. Så min løsning hittil har egentlig vært å bare begynne med noe annet. Men på YouTube så har jeg tenkt litt sånn å gå tilbake til det en gang var. For det litt sånn samme klatring også. Det begynte som en lidenskap. Og så begynte du å få sponsorer, stipender, trenere, sånt apparat rundt som var liksom avhengig av deg da. Som hele tiden ville noe og ville at du skulle fylle ut sånn her progresjon i Excel og følge kosthold, skrive ned hva du spiser. Altså det tar mye av gleden fra da. Så
Jeg tror liksom hvis du kan ta vekk det, og gå tilbake til sånn som det en gang var, og det var, YouTube startet jo bare med at jeg løp rundt med videokamera og filmet meg selv, og hadde ingen liksom, ingen å svare til, eller ingen, det var liksom et eget prosjekt, så jeg tror jeg ville gått litt tilbake til det. Men det hadde samtidig vært hardt, for da hadde jo viewsene, altså visningene hadde fått lide. Ja. Jeg tror og det kjenner jeg på selv også, sånn der, og jeg tror også musikere spesielt som på en måte har hatt en hit og kanskje hatt en bra, og så har de noen singler som ikke funker. Det er nesten så YouTube-videoer også, altså, du faller litt for fristelsen og bare sånn, og double down innsatsen. Nå skal jeg faen meg lage ha en idé og en video som bare liksom, virkelig bare snur trenden. Da. Og det er jo sånn, i podcast-verdenen så er jo da det nærliggende å invitere en kjendisgjest. Ikke sant? Den mest kjente gjesten du kan få tak i. Ikke sant? Jeg ser veldig mange sånn podcast-venner også som bare jeg trenger noe podcast-tipp, Wolfgang. Jeg må ha en hit. Jeg må komme opp igjen. Og det er så jævlig fristende, for du vet at det kan funke på kort sikt. Da. Men så skal det på en måte, det er mye tøffere liksom, å gå bare sånn, nei, jeg skal grave meg ned i rødlysterapi, liksom. Ja, nei, det er enig. Helt klart. Ja, nei, jeg har liksom ikke noe svar på hvordan man kan løse det, egentlig. Men ja, jeg var jo fristet til å ta en pause som sagt da. Men samtidig er det fristende da, sånn som du sier, å liksom være på vei oppover igjen da, gjøre en sånn siste innsats på vei oppover, men jeg tipper at hvis jeg får denne oppgangen igjen da, så kommer jeg ikke til å klare å ta en pause. Så merker du så på inntektssvingen, for du kommer på de som ikke vet det, på YouTube så ser du jo nesten det sykelige inntektsnivået ditt måned for måned. Du ser den går opp og ned, og så sånn kan du miker og lese bare sånn, oi, hvorfor spratt det opp 10 000 kroner nå ned, liksom, og så du blir veldig fokusert på det også da. Ja, det gjør man. Det og så er det rankingen, altså om det er en 1 av 10 video eller en 10 av 10 video. Yes. Det har en sånn psykisk påkjennelse. Så i dashboardet var det sånn, de som, når du er inne, laster opp YouTube-videoer, så er det sånn når du har publisert en ny episode, så er det da kan du se etter 5 timer, 12 timer, 2 dager, 7 dager, så ranker den nye videoen seg blant de 10 siste videoene du har. Da kan du se, hvis den ligger på 10. plass da, så er det den dårligste videoen du har gitt ut av de 10 siste. Så den er litt brutal da. Ja, den er ganske brutal. Så, men ja, en del av meg hadde ønsket også å gå tilbake til profesjonell klatring, men å slippe sponsorer og alt sammen. Så hadde jeg vært yngre, så hadde jeg kanskje gjort det. For jeg tror jeg kunne funnet mye av gleden igjen hvis jeg bare kunne drevet på selv. Og jeg husker også da jeg startet så var det så utrolig gjevt å få sponsorer. Det at en merkevare hadde lyst til å sponse meg. Ja. Men det hadde jeg ikke brydd meg om det i hele tatt lenger. Tvert imot. Bare det å stå på egne bein, ikke ha en eneste sponsor, og bare kjøre på og ha penger nok til å liksom finansiere alt selv. Det tror jeg hadde gjort ja, jeg tror jeg hadde prestert mye bedre. Og det å ikke ha det der presset, selv om det aldri var noe reelt press, at liksom sponsorene krevde at jeg kom på den og den plasseringen, så var det, du følte alltid at du måtte levere for sponsorene sin del. Så det å slippe det presset, det tror jeg hadde vært veldig sunt. Så jeg skulle ønske at da jeg drev på, at jeg hadde hadde den muligheten, og at jeg hadde pengene som jeg har i dag på en måte, til å bare være helt independent da. Men tenker du, jeg får sånn der i sånn, de mørkeste øyeblikkene som litt sånn katastrofisering når du sitter der bare sånn, ok, når den butten kommer da, det går jo alt liksom i bølgedaler, men så er det sånn, ok, nå er podcast-feberen over. Liksom, tenk om bare sånn, nå at jeg må finne på noe helt annet å gjøre neste år, har du fått den feelingen der? Ja, litt, men samtidig har jeg så mye andre ting som jeg driver med. Ja. Så er jeg litt sånn, ja, jeg har mye midler, liksom, så jeg tenker at i verste fall så kjøper jeg meg en bobil, og så drar jeg på klatretur et år, liksom. Bruker 200 000 i året, jeg trenger nesten, altså jeg er vant til å, før YouTube og sånt, så levde jeg på veldig lite penger. Så ja, selge leiligheten, dra på klatretur et år med en bobil, liksom, på mange måter så kan det virke veldig fristende. Så noen ganger så er det nesten sånn at jeg går og håper litt på at, ja, kanskje dette er slutten, liksom. For endelig skal jeg få en liten pause. Ja. Så gjør jeg samtidig ikke det, men jeg tror det er på samme måte som noen folk går og håper litt på dommedag. Så går jeg og håper på YouTube-krasjer. Så det var sånn at du blir tvunget til å finne på noe annet, ja. Ja, for akkurat nå så er det sånn, så lenge ting går bra, så har jeg ikke samvittigheten til å gå fra det. Det er jævlig, altså det er rart hvordan
kriser, motgang gjør den kursendringen da? Du nevnte klatring, og så begynte du med YouTube. Jeg fikk jo liksom på en måte midtlivskrise i NRK og endte opp med dette her. Altså det sånn, det vanskelig å sette en ny kurs når du går på toppen. Vi ikke skrudd sånn. Nei, og jeg hadde litt sånn krise i 2017, sant? Det var da jeg begynte med YouTube. For da hadde jeg noen sponsorer som jeg levde av, men jeg var drittlei av å klatre konkurranser og liksom profesjonelt, og hadde ingenting å falle tilbake på, ikke studier, ingenting. Men samtidig, når jeg husker tilbake på den tiden, så var det akkurat som at det var noe som var litt sånn, det var noe litt spennende ved det, på en måte. At nå sto jeg helt på bar bakke, egne bein, nå skal jeg skape noe helt nytt. Det var litt som å starte fra scratch igjen. Ja. Og det kan godt være at jeg bare har altså, nostalgisk og bare glemt alt det negative og husker det positive, på en måte. Men på mange måter så har jeg litt lyst til at det skal skje igjen. Da. Altså, liksom, ok, nå tar jeg eraser alt og starter fra scratch. Begynner på noe helt nytt. Nytt kapittel i livet, på en måte. Men det virker som du har startet litt nytt kapittel med å møte litt andre typer mennesker på YouTube-kanalen. Da. Det liksom det skrapet gjennom, og at det liksom litt spennende kanskje, at du også litt sånn ut av komfortzonen og på bortebane enkelte steder. Ja, jeg gikk på en måte fra klatring til kall det fitness da, for noen år siden. Og det har også vært en spennende overgang. Men altså du virket litt sånn intrigued og jeg ikke nervøs, men intrigued, og liksom du sa i bilen på vei, liksom du var i USA, du skulle møte Brian Johnson da, som for de som lurer på, det jo han milliardæren som har brukt, som veldig profilert nå, eksponert, og skal prøve å holde seg veldig ung så lenge som mulig, veldig inne i det longevity-verden. Og da satt du i bilen her, og da var du sånn, du sa at du var litt intimidert, og du virket litt spent før du skulle møte han da. Ja, det litt sånn, han jo en spesiell type. Det går liksom rykte om at han drikker blodet til sønnen sin og sånt. Han drikker det vel ikke, han sprøyter det inn i kroppen i stedet for. Men han gjør det? Ja, han gjør det. Eller har gjort det, ja. Men han ga også sitt blod til faren sin, og det hadde en større effekt, sa han. Ja. Men han var ganske normal egentlig da jeg møtte han. Det som var unormalt var at det var sikkert 40 personer inne i huset hans. Da var det det, ja. Han var travel mann, altså. Han har apparat, altså. Jeg synes det rart egentlig at han ikke eliminerer stress, at ikke det en av tingene. For meg i hvert fall, det å ha 40 personer inne i huset sitt, fra du står opp til du legger deg, det virker veldig stressende. Kanskje han har vant med det, kanskje har vært vant med det hele livet, eller? Ja, det kan være. Hvis du bare en veldig utadvendt sosial person, så du så glad i å ha folk rundt deg. Men dere hadde kontakt først, eller hvordan reacher du til han da? Nei, altså jeg sendte han en melding på Instagram for 2 år siden, og da var han allerede interessert. Men det helt åpenbart at han sitter ikke på Instagram selv, så det et team da, som på en måte gjør research eller vet om deg fra før. Det virket som at de visste om meg fra før da, og da gjør det veldig mye enklere. Ja. Og da passet det ikke, da var jeg liksom i LA, jeg tror jeg sa fra en dag før jeg reiste omtrent, så ja, det passet ikke, og så nå før sist tur så sendte jeg det en ny, for da hadde jeg liksom e-mailen til teamet hans da. Sendte jeg en ny e-mail, og de var supergiret, og så tok vi en sånn Skype-call, da var jo uten han da. Så han ikke involvert i det der i hele tatt. Han møter bare opp når kalenderen han sier at han skal møte opp. Ja. Så du hadde en slott på en måte? Følte du at du sånn, eller? Ja. Og så det liksom sånn, ja, når vi filmer og sånt, så jeg tror folk får inntrykk av at han vet hvem Magnus han følger han. Og, jeg fikk veldig inntrykk av at sånn, dere har skravlet mye og var litt buddies. Men vi hørte på, for vi har jo mygget han opp, sant? Og det ofte glemmer folk at de mygget opp. Så vi hører han på bakrommet som sier Magnus, fordi han kunne ikke navnet mitt en gang da. Så han måtte liksom minne seg på hva jeg het. Så det var veldig åpenbart at han ikke visste hvem jeg var, men det hadde jeg ikke forventet heller egentlig. Det ikke sånn at han sitter og scroller på TikTok eller YouTube, eller han har jo nesten ikke skjermtid. Men det veldig proft at han faktisk gjør det, for å ikke liksom, sikkert så, det litt interessant innblikk i at liksom, han trener korttidsminnet sitt, at han skal ikke glemme navnet, for det veldig uhøflig. Ja. Så det jo en veldig interessant grep. Da. Ja, veldig høflig type og profesjonell og sånt, så det mest overrasket over egentlig hvor mye hat både han får, og egentlig også videoen og folk i kommentarfeltet. Som jeg ikke helt skjønner hvorfor. Ja, hva kommer det av da? Altså jeg tror det en følelse av at man selv føler seg dårligere når man ser en person som gjør så mye. Og så i tillegg så har man ikke muligheten fordi at det koster så mye penger. Så jeg tror det mye misunnelse.
for at noen, og så det forståelse. Det sånn, det vanligste sånn, ja, hva poenget med å leve så lenge? Og det sier han altså, poenget ikke å leve lenge, poenget å leve godt lenge. Ja. Hvis livskvaliteten dårlig, så det ikke bare å leve lenge. Men det å være sunnere, det å ha en sunnere kropp, det vil jo føre til at du kan leve et godt liv i 70-80-årene. Også, bare jo lenger du holder deg i livet nå, jo lengre får du også holde følge med teknologien som bare utvikler seg ekspansjonelt. Så det jo, ja, jeg skjønner godt at han har lyst til å holde seg. Jeg synes det et veldig interessant prosjekt, og jeg skjønner ikke hvorfor folk hater på han. Det et eller annet på, han en sånn veldig pen mann som ser ut som han i 30 år. Hvor gammel han? 47, tror jeg. Ikke mer? Jeg tror han var 60-årene. Neida, han bare 47, men litt eldre enn meg da. Ja, og det jo også en av de tingene man ser i kommentarfeltet. Det liksom sånn, jeg er også 47, og jeg ser mye yngre ut enn han. Og så han ser ut som en 60 år. Det liksom, folk elsker å bare trykke ned sånne folk. Det er sikkert det utrolig mye sånn førsteinntrykk. Du har en milliardær, altså du får litt den der, det kanskje veldig mange sånne fordommer som kicker inn. At hva intensjonen her, filme seg selv, prate, veldig glatt hud, at det kanskje et sånt overfladisk første blikk, fordom som kicker inn der, da, i stedet for liksom, se på liksom vitenskapen og prosjektet hans, som krever kanskje litt mer effort. Ja, altså det jo på en måte et bidrag til, altså det der blueprint som det heter da, der legger han ut alt gratis, og han legger også ut ting som ikke fungerer. Og han linker til de beste merkene, og det ting han ikke eier, eller har noe forhold til selv. Sånn så den hatten han brukte for eksempel, den blurret vi, fordi han sa at han likte ikke de som drev med det, men det den beste hatten, så derfor bruker han den beste hatten. Det var sånn infrarød hatt-greie. Men nå i det siste så har han begynt å selge noen produkter, det sier han fordi at det ingen som lager like bra produkter, sånn som olivenolje for eksempel, som han selger selv. Så han tjener jo litt penger på det, og så fort folk begynner å tjene penger på det, så det bra å være litt skeptisk. Ja. Men det rart, altså, han fritenker og kan fritt anbefale produkter uten å ha noe bias eller noe egen interesse i det. Det jo det veldig mange unge gutter søker etter. Sånn, folk som ikke koblet til industri og politikk og skal vinne et eller annet på det. Så det litt underlig at så det de fleste som tjener så mye penger, altså $800 millioner, og sånn nesten 10 milliarder kroner, de vil jo tenke at de skal reinvestere, skal tjene så mye. For jeg tror det vanskelig, det lett for oss å si at hadde jeg tjent så mye penger, så hadde jeg også gjort det samme. Men når du får liksom blod på tann, så har du lyst til å reinvestere og bli enda rikere. Og liksom, det vil alltid være nye nivåer av ting da. Så det at han bare klarer å liksom, ok, nå har jeg tjent disse pengene her, de skal bare vare livet ut, og så skal jeg fokusere på helse og ha det så bra som mulig. Og han sier jo også at han aldri har vært lykkeligere. Og så sier han også at en av grunnene til at han kanskje ikke ser så ung ut, fordi at han har misbrukt kroppen sin frem til, var det 5 år siden eller noe sånt han startet. Så han hadde et ekstremt dårlig utgangspunkt. Men de som begynner nå når de liksom 14, 15, 16, for det mange som begynner med dette. Det blir interessant å se hvor lenge de lever. Og det sånn, nå høres det ut som at jeg støtter det og har lyst til å drive med det selv. Det har jeg ikke. Jeg hater å drive og tracke ting og sånt. Jeg gjorde det på... Ja, da jeg konkurrerte og sånt, og drev og tracket mat, jeg hater det. Så jeg kunne aldri gjort det. Men jeg synes det beundringsverdig at noen har lyst til å gjøre det. Og jeg dømmer han ikke i det hele tatt, tvert imot. Jeg synes det bare utrolig kult. Var ikke det du sa, Mesterens mester, arresterer mens jeg husker feil med at det var et eller annet sånn, den der trackingen gjorde at du var sånn borderline spiseforstyrrelsegreier? Ja, på mange måter. Det bare stresser meg, det å skulle tracke. Men tracker du ingenting? Du har ikke pulsklokker eller noe sånt opplegg? Jo. Mann 35 med pulsklokke. Stereotypen. Du har ikke betalt noen for å løpe på Strava for deg nå? Nei, det har jeg ikke. Jeg har ikke Strava engang. Jeg har ikke noe behov for å dele det. Jeg løper ikke så veldig mye. Nei. Det som dumt med pulsklokken er at jeg klatrer ikke med den, og klatring egentlig den eneste formen for trening jeg gjør. Så pulsklokken tror nok at det mye latere enn det egentlig er. Men hva du bruker den til da? Søvn mest. Jeg sov dårlig, spesielt en periode for sånn 3 år siden. Og da har jeg sluttet med kaffe. Eller, jeg bruker det noen ganger når jeg virkelig trenger det. Og nå drikker jeg koffeinfritt
kaffe. Du hadde litt igjen. Ja, det var godt å få litt omsetning på den Nescafé koffeinfri. Jeg har ikke funnet noen annen koffeinfri kaffe som hitter noe særlig. Nei, ok, jeg bruker bare sånn filter koffeinfri. Jeg gjør det? Ja, det er sikkert litt det er deilig å lage seg en kanne med det. Bare det å høre den boblende lyden på morgenkvisten. Det lukten og sånt. Men greier du å komme få kaffen tilnærmet ganske sånn koffeinkaffe? Greier du å komme ganske tett opp til? Det sleit jeg litt med, husker jeg, når jeg var på det koffeinfrikjøret i fjor. Ja, altså nå, det jeg forteller meg selv, det er at det er 5% koffein. Så jeg er egentlig det er 95% koffeinfritt. Det er fremdeles 5% av det vanlige innholdet rundt der, tror jeg. Ja. Jeg har hørt alt fra 3% til 20%. Det tror jeg avhenger veldig av kaffen. Men, så det er koffein i, og etter hvert som kroppen har liksom avvennet seg koffeinet, så har jeg omtrent samme effekt når jeg drikker koffeinfritt som koffein. Ja. Og da jeg startet med koffeinfritt, så var jeg ikke klar over det, så jeg drakk liksom 2 kanner, og jeg fikk ikke sove og skjønte ikke hvorfor, liksom. Ja. Så jeg liksom jeg fokuserer ikke på at det er koffeinfritt, for meg er det kaffe nå. Men jeg drakk ekstremt mye kaffe før, og sov dårlig, og tenkte at tingen var at jeg kunne drikke kaffe sent på kvelden og likevel sove. Jeg sov ikke noe dårlig av den grunn. Ja, det husker jeg. Så det var liksom sånn, derfor tenkte jeg at det kan ikke være kaffen. Men jeg kuttet likevel ned på kaffen litt, og merket veldig lite effekt. Men da jeg kuttet det helt ut, så merket jeg en ekstrem effekt. Ja. Men kan jeg spørre, søvn er jo noe alle har til felles opptatt av. Det er jo mange typer søvnproblemer. Det er noen som sliter med innsoving, og så er det som mange opplever når den temperaturdalingen og stigningen, jeg husker ikke rekkefølgen, men våkner midt på natta, og så sliter man med for da begynner man å kikke på klokka, hva klokka er, og så ligger man og kverner 1 time og 2 midt på natta. Ja. Hva var det du sleit mest med? Både det å sove inn, men det er også å våkne for tidlig og ha masse energi. Kunne våkne klokken 6. Altså jeg sovnet, prøvde å legge meg klokken 11, men sovnet ikke før 2, og så klokken 6 så var jeg lysvåken. Ja. Var det tankekjør, liksom? Eller? Ja, jeg tror det, men bare var giret. Jeg har også hørt det at hvis du drikker en kopp kaffe og sovner med en gang, så vil koffeinet lagres, og så vil det på en måte, du vil utsette det kicket til du våkner igjen. Så det var sikkert bare det at det var masse lagret koffein i omløp, da, som gjorde at jeg aldri hvilte. Og det er også, hvilepulsen vil jo aldri være like lav heller hvis du har koffein. Nei. For de sier det at det er 3 timer eller noe sånt, tar det før koffein er ute av blodet, men det er en halveringseffekt på 3 timer, så det vil si at koffeinet bare halveres på 3 timer. Ja. Så vil det 3 timer etter det halveres igjen. Det er i hvert fall det jeg har hørt, da. Jeg er ikke noe ekspert på dette, men... Hvordan fikser du det da? Nei, det var bare å kutte ut kaffe da. Men det var det that's it, liksom? Cold turkey på nyttårsaften var det 2021 eller noe sånt. Ja. Så jeg bare, ok, ingen mer kaffe. Skallebank i en uke, og så... Ja, men da hadde skallebank uansett. Jeg våknet opp 1. januar, så da var det bare sånn grei tid å starte på. Ja. Men tilbake til han der, holdt på å si Bruce Wayne, til Brian Johnson. Det var litt fett, han hadde sånn der, jeg må bare si litt, jeg så den videoen i går. Du får litt sånn olivenshot i døra, det var litt hyggelig velkomst, og så har du masse sånne nakebilder av seg selv, holdt på å si. Sånne der plakater, jeg vet ikke om det er fordi at han får besøk av kamerafolk, at han gjør noen ute, men det er jo, fikk du liksom følelsen at dette her var den eksentriske milliardær-kåken, liksom? Ja, han har litt sånn American Psycho-vibe. Dyrker den litt? Ja, det har han. Men det var jeg egentlig klar over. Det var forventet. Og så har han også sånn, han bor jo i Los Angeles, og det er masse forurensning. Så huset hans har sånn her filtreringssystem, som gjør at luftkvaliteten er samme som på hva han sa, Nordpolen eller et eller annet. Men det er så lenge han holder døren lukket da. Ja. Så han bor liksom i et sånt fort, midt i, og det er masse hus, altså jeg kan ikke si akkurat hvor det er, men det er veldig urbant. Ja, det var veldig strengt at vi ikke fikk filme adresse eller dør eller gate eller noe. Og det skjønner jeg, når man har et hus og er en offentlig person, så er det siste man vil er at adressen skal bli lekket. Ja. Men hva viste han deg, og hva gjorde dere? Nei, alt mulig. Han har jo noe som ser ut som et sånt legekontor med masse forskjellige apparater.
hvor han også hadde en sånn greie som akkurat hadde kjøpt, som en sånn skanner huden i fjeset. Den fikk vi ikke testet, og det er jeg egentlig glad for det har vært solbrent og ødelagt huden min så mye opp gjennom årene at den hadde nok ikke vist noe positivt. Okay. Så jeg var glad for at den ikke fungerte akkurat da. Men ja, det er altså en sånn infrarødt lys som man bruker veldig mye. Det er sånn panel som varmer opp både kropp og muskler og skjelett og alt mulig. Det er litt som en sånn badstue, men den varmer deg mer opp fra innsiden. Som virker veldig bra, og han er sånt høytrykkskammer som gjør at du får sånn trykk på kroppen, som visst nok også skal være veldig bra. Så han tester liksom alt dette ut da, og har et team av leger som liksom, tester effekten på alt det han driver med. Så det er ikke bare sånn at han bare tester masse forskjellig. Han tester det en periode, og så finner han ut om det funker eller ikke for han, og så publiserer han resultatet, og så velger han om han har lyst til å fortsette med det eller ikke. For han sier at det er jo, han har ikke tid til å liksom drive med alt mulig, så han må finne ut av hva som fungerer og være liksom selektiv. Og det samme med de tablettene han tar. Jeg tror det var 100 tabletter cirka, han tar hver dag. 100 tabletter hver dag? Og jeg spurte han liksom om, for jeg trodde først at det var til meg, for han hadde satt 5 kopper, men han sa liksom at det var mange av de tablettene han tar som er på resept. Og det er ofte i USA, så da skal det være ganske sterkt. Altså du får ganske mye uten resept. Så det er liksom ikke bare vitaminer og mineraler, liksom. Det er noe mer. Shit, hvor står du der med sånn kosttilskudd versus spise rent råvarer? Jeg tar jo ikke jeg tar ingen kosttilskudd whatsoever. Jeg spiser egentlig stort sett rene matvarer. Men jeg har jo ikke prøvd type visse kosttilskudd for å se om det er noe effekt. Så det kan godt være at det er masse oppside med det som ikke jeg vet om, men det er bare sånn, synes det går greit uten da. Ja, jeg synes også egentlig det går greit uten. Jeg spiser ikke veldig sunt heller, så det er mye å gå på der. Men jeg hørte litt på han Huberman, det var i den perioden hvor jeg sov dårlig. Så jeg begynte å ta noen av de tilskuddene han tar for å sove bedre. Og spesielt magnesium, L-theanine eller 3-9 eller et eller annet sånt. Det var det som hadde effekt. Han hadde 3 forskjellige. Og så L-theanine tar han også. Det er noe som heter Epigenin som jeg tok, og da fikk jeg bare masse sånne rare drømmer og følte at det så veldig lett. Oi. Ja, veldig rart. Så det sluttet jeg å ta, men jeg traff fremdeles det magnesium, og det er visst nok veldig mye forskjellige typer magnesium, så det er viktig at du tar riktig. Men det jeg føler at det hadde en effekt. Da. Hvordan fant du ut, for det magnesiumgreiene er jo litt interessant, hvordan fant du ut hva du skulle velge da? Er det noe sånn? Ja, han har en helt klar anbefaling på det. Det er flere forskjellige merker da. Ja, okay. Men jeg bare fant et merke, og så prøvde jeg, og det funket bra på meg. Jeg tror også det er mer sånn personlig, altså hva som funker og hva som ikke funker. Jeg tror det er litt sånn individuell tilpasning, tror jeg er viktig der. Sånn evolusjonsmessig så er det jo, altså om mine forfedre fra Kina eller varmere strøk, så har jo de vokst opp på et helt annet kosthold enn det noen som liksom har forfedre fra Norge har. Altså det er liksom, jeg tror det er veldig mye sånn individuell tilpasning som ikke snakkes nok om. At liksom, egentlig så bør man få testet, ta typen blodprøve og finne ut av hva som er optimalt for deg da. Hva var andelen han var interessert i da? Sånn mat versus det fysiske, psykiske. Fikk du liksom et sånn inntrykk av at han var veldig mer opptatt av det ene eller det andre, eller var det sånn mix alt? Nei, jeg tror det var mix alt. Ja, det virket sånn... Altså sånn trening og sånn var han kanskje ikke så opptatt av. Mer sånn, litt sånn alternativ. Altså, han var veldig opptatt av at du skulle trene hver dag, men ikke så mye. Ja, så er det viktig selvfølgelig å trene sånn ting som ikke sliter ut kroppen. Jeg tipper sånn som løping er helt uaktuelt. Det å slite ut knær og sånt, det funker ikke for han. Men for nå er du 36? Ja. Hvordan funker nærmere 40 år nå da? Med stormskritt? Er det sånn, det ser jo ut som på en måte av klatring og på kroppen at du er jævlig fitt ennå. Så du pirker ikke, du optimaliserer ikke noe kosthold eller noe sånt. Ting bare fungerer som det har gjort hele veien? Ikke, det å fokusere mer på søvn, det er det eneste. Det kjenner vel du også, at jo eldre du blir, jo mer merker man når man har sovet dårlig. Fy faen. Så også sånn, det å være mer selektiv på alkohol. Alkohol er jo, du sover dårlig uansett. Men det er sånn, noen ganger så er det verdt å drikke, synes jeg. Fordi at hvis det er gøy, så
Men det å bare drikke for å drikke, det gidder jeg ikke lenger. Jeg er helt enig. Det til punkt og prikke. Altså jeg gjør det sammen med folk. Altså, ta en whisky før jeg legger meg er helt uaktuelt. Men fy faen, jeg får søvngjeld når jeg drikker alkohol. Ja. Hvis jeg drikker sånn 4-5 pluss, det søvngjeld i 2-3 dager. Altså. I hvert fall. Merker det til og med hvis jeg drikker 1 øl. Såpass, ja. Og jeg tror faktisk det, hvis jeg drikker nå, så... Altså, jeg foretrekker å drikke på dagen. Det høres ut som en alkoholiker. Ja, men jeg skjønner men det å ta seg en øl i sånn 12-1-tiden til lunsj, da kan jeg til og med ta 2-3. Og så går jeg av med rusen i løpet av dagen, og så sover jeg, når jeg legger meg da, så jeg helt edru. Og da sover jeg akkurat som jeg ellers ville. Faktisk kan jeg nesten sove litt bra noen ganger, fordi jeg føler meg litt sånn sliten. Da begynner hangoveren på en måte, da har jeg litt hangover etter de 2-3 ølene, og så sover jeg veldig godt da. Så jeg føler det en ukultur, det der å skulle drikke rett før man legger seg. Jeg skjønner ikke hvorfor alle gjør det. Gjør folk det? Altså, sånn det jo helt vanlig. Du drikker til sånn en sen middag, det da du drikker. Da tar du deg et par glass rødvin. Og det tror jeg stammer fra den tiden hvor man tenkte at man sov godt hvis man drakk litt. Og det sa faktisk han Brian, det så jeg ikke før i ettertid, men han snakket faktisk om det på en TikTok, om at han pleide å drikke til frokost. Da sa han sånn, drakk 3 ounces, som jeg ikke aner hvor mye, men, og jeg vet ikke av hva. Jeg tror det var liksom sterk, men han drakk liksom alkohol som en del av liksom morgenrutinen. Og det gir faktisk mer mening, så lenge, men hva heter den danske filmen, En drink til, eller noe sånt? Et glass til. Jeg tror det kan fort spinne litt ut av kontroll hvis du ikke har mye selvdisiplin. Har du sett den? Jeg har sett den, ja. Jævlig bra film, altså. Druk heter den på dansk. Det var dårlig dansk, sorry for det, folkens. Men den verdt å se, og det jo unektelig en sannhet i det, at den der, og det skal jeg helt ærlig si, altså det har jeg jo sagt mange ganger, altså jeg var litt så nervøs og stresset i starten av de første 50 episodene, så tok jeg en øl og 2 før gjestene kom. Men det har jeg også gjort kanskje det siste, liksom, hvis det bare jævlig mye som du sier, at det mye konkurrerende ideer og tanker og ting som på en måte, at det brenner overalt. Og så skal jeg ha fokus på en gjest som kommer inn her. Det fint å ha en øl, liksom. Og det hjelper da. Jeg skjønner jo det, hvis du businessfyr da. Jeg kan skjønne det å starte dagen med 2-3 glass whisky, og så får du den der, jeg gir så lange faen i om det går opp eller ned der. Jeg får en sånn flytfølelse når jeg drikker. Det litt sånn flaut å innrømme, men da jeg redigerte mye, da jeg klippet mye, satt mye foran dataen, så hendte det at jeg liksom drakk sånn 2-3, til og med 4 øl noen ganger. Bare for å få, jeg følte også den kreative biten. Og så bare, det var akkurat som at alt bare lukket seg, og jeg bare virkelig kunne fokusere på jobb da. Og da tror jeg folk igjen med det der at det individuelt hvordan du påvirkes av mat, så tror jeg også med alkohol. Jeg kan bli veldig fokusert og egentlig jobbe ganske bra. Det var veldig viktig at jeg kunne ikke publisere noe umiddelbart. Jeg måtte gå over dagen etter for å se at alt var korrekt. Jeg kunne gjøre mye sånn slurvefeil, men jeg følte jeg fikk ekstremt mye gjort da. Så det hendte at jeg liksom kunne ta med et par øl mens jeg satt og jobbet og bare følte at jeg virkelig kom inn i zonen. Men det igjen, jeg tror det litt sånn det en farlig, en slippery slope det der. Ja, det sånn der, det egentlig som med kaffe, og sånn da jeg sluttet med kaffe selv, og så var liksom prosjektet og ideen var jo at nå skal jeg bruke kaffen, få oppsiden av kaffen med miste avhengigheten, og det liksom, hvis du greier det med alkohol, nå det jo i mye større grad alkohol, hvis vi skal tro Matthew Walker og Huberman, at selv 1 glass, 2 glass gjør deg dummere og svakere og hele pakka, altså sånn rent sånn datamessig virker det som. Så det ikke hvis du greier å finne produktive, sosiale oppsider og fordeler med alkohol, uten å få så mye nedsider av det, så har du en liten hack der. For meg tror jeg det var beslutning, fordi at når du klipper så gjør du tusenvis av beslutninger hver time. Og det å tørre å ta en beslutning, man kan ha litt sånn, jeg kan vanligvis ha litt sånn beslutningsvegring, men jeg fikk enorm selvtillit med alkoholen, og det var ofte bra, for det var sånn, ok, det skal kuttes, det skal gjøre sånn, det skal gjøre sånn. Og så jeg snuste jo også før, og det gjør meg også litt sånn kreativ, og bare det at jeg kan fokusere veldig. Men det måtte jeg også slutte med. Så tror jeg faktisk at jeg har sagt det til at jeg tror jeg kanskje hadde et anlegg for å bli alkoholiker, men ikke nå lenger. Jeg hadde det da jeg var 25 kanskje til 30, hvor jeg liksom, alkohol ikke påvirket meg så mye. Men nå jeg hadde blitt for sliten. Jeg hadde bare våknet opp en dag og tenkt at dette her kan jeg ikke. Det gir veldig mening det du sier nå med takk på alle forfattere som drikker.
Og det der kill your darlings i skriveverden, det å slette ting du kanskje har jobbet med, et kapittel eller et avsnitt du jævlig fornøyd med, og så skal du ta en beslutning på liksom, slette det. Det krever jo litt sånn en beslutningsevne, veldig. Så det gir veldig mening det du sier der. Så, man føler seg altså mer kreativ da. Det kan være bare det at man tenner mer på egne ideer. Man har mer selvtillit og tenker, det var en god idé. Men jeg husker jeg følte meg litt som en sånn kunstner der jeg satt liksom, med hatten på og headsetet på, og liksom satt dypt ned i min egen verden. Så, men det ikke noe jeg anbefaler folk altså. Og jeg tror også, spesielt har det vært 25 år som sagt, så kunne jeg blitt alkoholiker av å drive på med det. Jeg tror, altså det mye, for min del tror jeg det denne selvbevisstheten. Og sikkert også på at jeg har ikke tenkt så mye over det du sa med det beslutningsgreiene, jeg tror det helt riktig, men for meg var det mye sånn der, fjerne den delen av meg som på en måte usikker og helt innstiller spørsmålstegn, at den personen bare tar litt pause, og så det liksom den kreative fyren som får lov til å jobbe på maks og bare gønne på uten liksom helt stille. Det greit nok, gå videre. Det synes jeg veldig deilig med alkohol. Da. Altså, man burde jo egentlig bare finne ut hvilken alkohol som gir minst hangover. Det kan man jo bare finne ut ved et Google-søk, sikkert. Det er visse forskjell på vodka og sånt, men det det er noen som sier at vodka veldig bra hvis man drikker vodka med vann, for eksempel, altså Farris. Forresten veldig fint som Pellegrino. Det klasse. Ja, jeg leverer der. Jeg synes det ligger bare sånn der, hvis Farris hadde kommet på glass, så tror jeg hadde kjøpt det. Jeg bare sånn, ikke det at jeg helt manisk gæren på dette plastkjøret som overalt nå, men jeg liksom, jeg lar meg påvirke litt med hva sånn kjøkkenredskaper har, og liksom plast og ungen og sånt, men jeg liker bare tanken å liksom gå tilbake til glass da, vekk fra det var plast. En av de tingene jeg fikk av han Brian Johnson, var en sånn som han har utviklet selv. Apropos det at han har noen produkter nå han tjener penger på, men det en sånn blodprøve du tar for å se hvor mye plast du har i blodet ditt. Så jeg tenkte jeg skulle teste det. Ja, vil man vite det, det sant. Men man kan jo ta noen grep da, hvis man finner ut at man har mye plast i blodet. Man kan jo håpe at barna sine får en god start på det da. At vi fucked uansett. Altså vi har jo fått alt av ultraprosessert mat. Og, altså, jeg er jo 80-tallsbarn, så jeg har jo vokst opp på liksom, hermetikk og alt mulig slags vokst opp på dritt, Men så han selger en test hvor du kan sjekke både det og hva var det? Altså at du sjekker deficiencies, altså mangler. Altså du får konkrete, bare sånn du får mangel der, magnesium. Ja, det er to forskjellige prøver. Men det kan man gå og teste. Jeg husker jeg testet det på Olympiatoppen. Om jeg hadde noen mangler. Og da fant jeg vel ut at magnesium, jeg husker ikke om det var kalsium eller magnesium. Det var 10-15 år siden. Men da tok jeg det som kosttilskudd da. Fordi at det kunne det kunne bli som beinskjør etter hvert, hvis ikke. Så det lurte jeg på om jeg skulle gjøre igjen da. Både ta den til Brian, men også sjekke et eller annet sted da. Men fikk du noen sånne resultat av alle de tingene du gjorde? Du hadde jo sånn 70 push-ups, det var bra... Ja, jeg fikk jo resultat. Det var at min biologiske alder som en 20-åring nå. Men det var jo litt sånn forventet. Hvis det kun gjaldt sånne type øvelser. Jeg trodde det skulle være litt mer vitenskapelig, at han skulle teste liksom ta blodprøver og teste altså testosteronnivå og sånne type ting. Men, ble du skuffet der, du? Ja, jeg ble litt skuffet. Men samtidig var det, for han hadde jo testet 1000 folk, og jeg hadde høyere score enn noen av de 1000 hadde testet til da. Sjukt. Så det er jo bra. Ja. Det er bra. Så det var mer fysisk du fikk feedback på, Så du ville jo ha litt mer nerdedetails. Egentlig bare fysisk, bortsett fra litt hva heter det, bøyl, altså mykhet, hvor myk man er. Det var litt sånn tøyeøvelser. Ja, for det er sånne ting som du ikke ser på type teste blodprøver, at du er sånn der, hvor fleksibel du er du i balanse med kroppen og alt mulig sånn der. Ja, og så var det en stå på ett bein med øynene lukket, hvor andre foten som du ikke står på toucher bak kneet. Jeg tror det var mange som ikke fikk med seg i videoen at det var lukket øyne. Nei, det så ikke jeg. Nei, for det er veldig mange det så bare jævla dårlig balanse med for det var veldig mange som skrev sånn, jeg står fremdeles på ett bein, jeg har stått her siden dere sto og sånt, og stå og se på videoen på ett bein. Så nei, folk fikk ikke med seg det. Ja. Men hva liksom, når du skal summere opp
besøk og episodemann, så var det de tingene du sitter igjen med som du liksom lærte av og du kan bruke? Egentlig bare å teste meg selv mer, finne ut hva som funker på meg, på en måte. For det veldig individuelt. Jeg tror ikke jeg skal liksom stjele oppskriften hans, på en måte. Og det liksom, mye av det visste jeg fra før, altså sånn søvn viktig, for eksempel. Fokusere enda mer på det. Men bortsett fra det, så det, som sagt, jeg hadde litt lyst til å ta en sånn blodprøve da, for å sjekke om det noen mangler jeg har. Og ikke bare mangler, men sjekke nivåene av ting, om det ting som kan optimaliseres og sånt. Det tror jeg hadde vært interessant. Ja. Var dere inne på noen mediteringsgreier og sånn da? Nei, vi var egentlig ikke det. Gjør du noe meditering? Nei, jeg har gjort litt av de der Wim Hof pusteøvelsene, men ikke noe annet enn det. Ja. Men så begynte jeg på kreatin i går, faktisk. Oi. Ja, første gang i livet. Ja. Jeg har vært litt redd for det, fordi at du blir jo tyngre. Og det bare vannvekt. Så det bare, du drasser jo på 2 kilo med vann. Okay. Men det jo en av de tingene som skal virkelig ha en effekt, og som mange mener at alle burde ta. Uansett alder og aktivitetsnivå, for det, til og med for hjernen det bra. People Ocean veldig pro det der også. Ja. Så hva formålet da? Formålet å bli sterkere. Fordi at, sånn som jeg har skjønt i hvert fall, så det jo energi i muskler, altså det noe som lages i musklene, som man får mer av da. Så man har mer energi i musklene. Og for hjernen det bra for alt. Så det egentlig bare å bli sunnere, men også sterkere da. Jeg tenkte jeg skulle måle, jeg har noen sånne benchmarks, som for eksempel vekt, altså pull-ups med vekt. Der har jeg liksom stagnert. Jeg tar 65 kilo, det har jeg tatt i alle år med ekstra vekt. Og på benkpress, det trener jeg ikke så veldig mye, men jeg liksom, i perioder har jeg tenkt at jeg skal bli litt sterkere på det, men jeg ligger alltid rundt 100 kilo. Fra 95 til 105, eller 102. Så det hadde vært interessant å se om jeg liksom kan løfte det et hakk da, med kreatin. Ja. For jeg har sett 10% det folk sier at du kan, og det synes jeg høres utrolig mye ut. 10% økt styrke, det mye altså. 110, altså ja, det vil være 110 benk da. Og du også kan ta mer pull-ups med mer vekt? Forhåpentligvis. Der vil jo på en måte den ekstra vekten jeg legger på meg spille ut litt negativt, sant? For jeg vil jo ta pull-ups med 2 ekstra kilo. Men planen etter hvert å gå av kreatin, og da bli lettere, men fremdeles holde på styrken. Ja. Men hvordan tar du det pulver? Pulver, ja. Ja, det det som så vanlig. Tar du ut i vann. Jeg tror det 5 milligram i starten de første dagene, og så går man ned til 3. Det eneste det kan være, du kan kjenne litt i magen, derfor så burde du ta det i forbindelse med noe mat, da, altså i et måltid. Men det det eneste, altså jeg jo ikke noe ekspert på det heller, men jeg bare så noen YouTube-tutorials på hvordan det fungerte. Ja. Det spennende da, se om du får noen resultater på det. Kanskje kommer kanalen inn til det? Og litt sånn... Ja, jeg filmer litt sånn, så får vi se om det blir en video eller ikke. Det kommer litt an på bare hvor mye jeg får filmet og sånt, egentlig. Ja. Egentlig ikke resultatet, for det har vært gøy. Eller det interessant uansett om det funker eller ikke. Sånn der, jeg låste meg fullstendig ryggen min i fjor jul, akkurat 11 måneder siden da lå jeg bare på kjærestens gulv i byen og bare sånn, fy faen, hvordan skal jeg komme meg hjem nå? Og det var som juleavslutning med unger og det var sånn masse ting som jeg strevde med da. Og da bare filmet jeg meg selv på gulvet og tenkte sånn, ok, skal jeg starte en sånn journey nå? Jeg filmet bare for å se om jeg kan bruke det sånn senere, men det finnes jo, har jeg skjønt da når jeg begynte å prøve å finne ut av sånne low back problemer og fikses og alt som mulig sånn, så det jo masse videoer og reiser på liksom, folk som har vært på akkurat samme sted som meg og kommet ut av det også, da. Men jeg synes det veldig mange som går gjennom på en måte, skolesystemer og ut, og så, på en måte, som har den der skolemedisiner, sånn, typ, alt fra fysioterapeuter til noen som har noen helt sånn ville, originale ideer. Har du sett han der knees over toes guy? Nei. Han sånn der, han hadde jævlig mye kneproblemer, så det jo veldig vanlig for menn å kneproblemer, og han sånn slutten av 40-årene, begynnelsen av 50-årene, og liksom har jo helt sinnssyke knær og helt fleksibel, og han brøt jo alle prinsipper og dogmer med alt det 90 grader i ankeren og kne og lår og så videre. Ja. Så han bare kjørte kneet langt over
helt over tærne sine. Okay. Som en sånn strekk, da, og fant liksom ut at hele poenget med liksom mye av det der smerte lavt i ryggen er at man vet ikke helt om det treningen eller tid som gjør at det blir bra, og så tror du at du har fikset det, og så skjer det igjen et eller annet, du løfter en bruskasse eller et eller annet sånn idiotisk. Men hele poenget, og det tror jeg også har vært sånn min greie, at jeg tror at de tingene jeg har gjort er riktige, så har jeg egentlig bare tid spilt på min side at det blir bra, og så er jeg fortsatt svak i ryggen, så de går liksom helt ned, de begynner å trene på anklene først, og så knærne, så hoftene, og så tar de ryggen helt til slutt da. Ja. Jeg husker det var en veldig flink fysioterapeut jeg kjenner, som sa det at de fleste ryggproblemer går over etter 3 dager. Oi. Så det er ofte sånn at første dagen så går man og kjenner litt på det, og så andre dagen så går man til kiropraktor, og 3. dagen så har det vært vekk uansett. Yes. Så det er derfor liksom, ikke for å hate på noe yrke eller noe sånt, men det er veldig mange som mener at det ikke fungerer. Altså kiropraktor, det er ikke vits i å gå til. Og det er bare tull, og det er inkludert Hanna. Som sa det at de fleste ryggproblemer går over seg selv i løpet av 3 dager, og grunnen til at kiropraktor har jobbet fordi at folk kommer til de på andre dagen. Ikke sant? Ja, det er interessant, fordi jeg er litt sånn, jeg synes jo det er et paradoks at folk har gått til kiropraktor i årevis. Det er bare sånn, men ok, men skjønner, det er ikke det litt sånn selvmotsigelse da? Ja. Men det er jo veldig, man skal løse opp liksom ting og tang, og det er liksom det er mye placebo da. Og placebo funker. Så, ja. Men nei da, skal jeg ikke. Jeg tror det er sånn at kanskje, hvor høy er du? 1,73. Jeg tror liksom, jo høyere opp du kommer mot 2 meter, jo mer sånn ryggproblemer sikkert er. Jeg har aldri hatt problemer med det, jeg kommer sikkert aldri til å ha problemer med det heller. Men du har jo en sånn bondestyrke i sikkert den klatringa. Altså klatring kan jo minne litt om kroppsarbeid, kan det ikke det, på sett og vis? Ja, men du bøyer deg ikke så mye ned. Jeg tror klatring er nok sunnere på mange måter, for du strekker det hele tiden. Så du henger og strekker og får strekt ryggraden og sånn, så jeg tror det er ganske sunt som fysisk arbeid, det er liksom å løfte tungt og litt sånn krokrygget da. Det blir for så vidt klatre også, fordi at du trekker ned hele tiden, så du blir veldig sterkt den veien. Så det er viktig å gjøre litt øvelser på andre siden også. Ja. Er du vel på tøyingskjør og sånt? Nei, ikke det hele tatt. Jeg har alltid hatt myke bein og hofter og sånt, men det er bare fordi at jeg har nesten ikke trent bein. Med mindre muskelmasse så blir man mindre stiv. Men overkropp heller ikke noe spesielt, nei. Og det er jo også litt sånn, forskningen er jo litt sånn uenig på om det er bra å tøye for mye også. At du kan... At det er bra å ha en litt sånn stivhet i musklene, at det gjør det sterkere. De sier fotballspillere skal ha en sånn stivhet for å kunne gjøre de ville ankelvridningen og bevegelsen og sånt. Og sånne retningsforandringer. Jeg er jævlig sugen på 2025, og jeg har aldri tatt massasje. Nei. Har du gjort det? Ja, jeg har gjort det, ja. Er det bare velvære, eller? For jeg lurer på, liksom, det har ikke noe sånn... Nei. Jeg har satt på Olympiatoppen, det er sånn massasje som gjør vondt. Det er sånn de finner en knute, og så står de lenge og trykker på den. Du føler deg bare mørbanket dagen etter. Men der i hvert fall så er det noe sånn at de gir økt blodsirkulasjon eller noe sånt. Men jeg har vært på spa, jeg har vært på The Thief liksom, og fått massasje der, men det er bare velbehag. Jeg tror ikke det gir noe effekt. Nei. Jeg tror ikke det? Nei, jeg tror ikke. Men for du nevnte stress her, det har 40 personer hjemme hos seg selv og sånt, og det er jo åpenbart mellom linjer her, du har opplever mye stress med liksom jonglere, multitasking, jeg merker jo det selv også, og det alle merker på det stressbiten, og det er sånn, hvor begynner man egentlig der med å få senka det, så er du sånn på skjerm, har du liksom gjort masse grep på masse forskjellige arenaer for å håndtere stresset? Så ikke få kort lunte, for eksempel? Nei, egentlig ikke. Strategien min fremover er å prøve å kvitte meg med ting å gjøre, og fokusere heller på de tingene som jeg liker å gjøre, og som går bra, og så kvitte meg med alt annet. Jeg tror i hvert fall for min personlighet så trenger jeg det fokuset er veldig viktig. Så det innebærer på en måte å selge ting og liksom komme seg ut av prosjekter og si nei til ting. Det er kanskje det viktigste. Spesielt da jeg begynte, så er det
da jeg drev på som profesjonell klatrer, så fikk jeg veldig få tilbud. Sånn at jeg har sendt ut tusenvis av sponsormail, aldri fått noen napp. Så da folk begynte å komme til meg, så var det veldig fort at jeg sa ja til alt. Samme investeringsmuligheter, det var liksom bare utrolig mange kule ting. Og det det fremdeles, men på et tidspunkt så sa jeg ja til alt for mye, og så ballet det på seg. Og jeg liksom støkk med de prosjektene enda. Så det å si nei, jeg tror det det som viktigst for min del. Det å bare ikke ta på meg flere ting nå, og heller kvitte meg med ting, og kunne fokusere på det jeg liker best. Da. Ja. Det er en smart greie. Altså det der med jeg prøver å lage meg sånne friuker hvor jeg ikke har noen ting i kalenderen. Og så, jeg finner ikke helt liksom flyten. Det som er utfordrende, liksom, det høres som jeg klager, da, men det gjør jeg absolutt ikke. Du kan styre din egen hverdag, men det er sånn du blir fort overivrig. Det er vanskelig å finne balansegangen på hvor mye du skal si ja til av møter. Skal du klumpe det sammen? Skal du ta en hard dag? Skal du ta en fridag? Mens liksom, det er noe med det lønnsarbeidet som er veldig forutsigbart. Å bare møte opp på jobben, jobbe 8 timer, det er noe behagelig det. Ja. Det er veldig mange som går og drømmer om sånn, det å jobbe for seg selv, på en måte. Men for min del, da, som står på andre siden, så skulle jeg gjerne hatt et år eller 2 nå, hvor jeg bare var lønnstaker og kunne møte opp på en arbeidsplass, ha kollegaer, og være ferdig med jobb klokken 5, ikke ta med det videre. Så jeg jobber jo også mye, altså jeg har jo masse i USA, så arbeidsdagen min er ikke over klokken 4, da våkner amerikanerne, og da er det liksom ny runde. Sånn som det ene selskapet jeg driver er jo amerikansk, og i tillegg så samarbeider jeg med masse youtubere og podcaster i USA og alt mulig. Så det å kunne koble helt av og være ferdig på jobb når man er ferdig på jobb, det hadde vært utrolig deilig. Så det er noe, en del av meg jeg kunne tenkt meg liksom, også det hvis jeg hadde tjent mye penger, og så bare da spare de pengene, men å bare få en sånn helt vanlig jobb da, hvor jeg fikk en vanlig inntekt, og så bare leve litt det livet også. For det er også noe med det å kanskje skjønne hvor godt man har det. At når man har liksom styrt alt selv, og ikke er vant til å ha en sjef, så innser man kanskje ikke hvor godt man har det. Og at man må ha litt sånn... Jeg tror man har godt av å prøve å se liksom hvordan den andre siden er også. Man blir veldig komfortabel. Det er litt det samme som at bare det å dra ut og campe en uke på fjellet, liksom. Så det gjør det utrolig godt. Da setter man plutselig pris på å ha et kjøleskap og en vaskemaskin, og alle de tingene man tar for gitt. Da. Det er litt sånn klisjé, altså, det er litt sånn åpenbart på en måte, men samtidig så, jeg tror en del av det å stresse mindre og sånt for min del, det er å gjøre akkurat de tingene der. Da. Liksom tenker hele tiden at jeg skal gjøre det. Nå har jeg kanskje en uke, jeg kan liksom bare dra på fjellet, og så bare pakke sekken, og så bare dra, da, og bare være vekk en uke, og ikke ha mobiltelefon. Det tror jeg har vært en veldig sunn ting, og i tillegg da så setter man pris på alt når man kommer tilbake. Men jeg klarer ikke helt å, det er liksom sånn, nei, men jeg har jo den tingen denne uken, og så bygger e-postlisten, altså det er bare e-postene bygger seg opp, og det liksom... Ja, det kjenner jeg nesten. Det kan nesten være, sånn som på ferie også, så noen ganger kan det nesten virke mer stressende, for det er sånn, du utsetter alt, og så bare går du og tenker på, når jeg kommer hjem nå, så kommer det til å være et helvete. Så, ja. Ja, nei, det kan jeg kjenne. Det jeg lurer på sånn om AI kommer til alt av sånne faktura, betalinger, sånne mikromanagement, EU-godkjenning av bil kommer plutselig inn, og så er det noe strømregning, og så er det noe skolegreier med ungene, og det er sånn, alt kommer inn i samme sted, ikke sant? Alt bør være automatisert, ja. Og så kan du få deg et par sånne Tesla-robots til å gjøre alt sånn hjemmearbeid i tillegg. Da kan du bare sitte og scrolle på TikTok hele dagen. Min våte drøm er jo automatisere i det du går ut døren her nå, så har jeg automatisert hele postprosessen av en podcast da. Som er jo da, nå klipper jeg jo fortsatt ikke noe særlig i dette her, så det er mer sånn at det laster seg opp, den finner temaene, den lager timestamps, den finner ut hvilke klipp, og jeg tror ikke vi er så langt unna liksom, at det kan hele automatiseres med uten at det blir sånn ræva AI-greier da. Hvilken program har du brukt til det da? Til hva? Til at automatisere, sånn som det å lage kapitler og sånt. Nei, da bruker jeg faktisk manpower. Jeg bruker folk. Okay. Sånn ja. Så det jeg vil, sånn, og det er fint å jobbe med de, det er jo hyggelig, og de gjør en bra jobb, men det er sånn, kan man
automatisere det på et eller annet tidspunkt. For nå sitter jo Magnus hei Magnus, nå sitter du og tracker den her og lager timestamps. Jeg skal ikke gjøre det arbeidsledet. Jeg tror du mente meg. Ja, han andre. Ja. Altså, hei, hvis du bruker ditt navn i podcasten. Nei, han som har jo Magnus Vannebo, og han jo tidligere gjest her, og morsom fyr. Han hjelper meg litt med å lage bookmarks og finne ut hvor Instagram og YouTube-klippene skal være. Sånt. Så det ikke sikkert at det kanskje må være en human touch på det der på et visst nivå også for å catche. Magnus mest sannsynlig litt nervøs nå da. Du sier at AI kan ta over jobben hans. Nei, heldigvis ikke på hovedjobben hans. Jeg tror det sånn han hører på veldig mye episodene fra før, og så tenkte han sånn, det kan ta 2 fluer i en smekk. Da, så, skrive timestamps, og så det gøy å samarbeide med fyren. Ja, nei, forhåpentligvis. Det gjelder jo YouTube også, men på et eller annet tidspunkt så trenger man jo sikkert ikke spille inn videoen selv en gang. Det bare... For jeg har jo så mye footage av meg nå, at man kan kjøre inn et program, og så lager AI bare meg, og så lager han en video med meg uten at jeg faktisk har vært der og gjort den videoen i hele tatt. Det slutt å trykke på. Ja, litt som en animasjon, men bare at det helt sånn realistisk. Jeg tror det kommer til å være sånn noen år man kan gjøre det, hvor det føles frist og nytt, men så det sånn kanskje de som tar seg de filmregissørene som da ikke bruker visual effects og brander seg, som gjør liksom ekte film, og de youtuberne og de podcasterne som du vet lager organiske produkter som helt fri fra AI da. Ja. Nesten litt sånn, vet du, filmen Dune, ikke sant? Eller bokserien Dune, de har jo fjernet seg helt fra liksom digitale og AI og kunstig intelligens. Ja. Så det et eller annet sånt, kanskje pure med det som også... Ja, helt klart. Jeg hadde ikke villet se på en dokumentar som var AI-generert, på en måte. Men samtidig, hvis man ikke vet det, så vet man det litt sånn, ja, det liksom om vi en simulering eller ikke, på en måte. Altså, hvis man ikke vet det, så har man ikke vondt av det. Det sjukt, for det jo ofte sånt eksempler man bruker med, du kjenner til det begrepet skin in the game? Ja. Det jo, for å ta det veldig kort, altså skal man eie sin egen risiko, eller skal man flytte den til andre da? Typisk skin in the game at du flytter risikoen, at du tar oppsidene selv, du tar inntekten, og så flytter du risikoen over på for eksempel skattebetalere, eller noen venner, eller en businesspartner. Men det som så kult med, og som også de arenaene hvor skin in the game fortsatt gjelder, og da tenker jeg først og fremst på restaurantnæringen, at der det, hvis du ikke leverer i restaurantnæringen, så du ute av spillet med en gang. Det ingen støtteordning, ingenting som kan hjelpe deg der, ingen gode anmeldelser. Altså hvis du først fucker opp i restaurantnæringen, så du ute. Og det sånn der, de arenaene hvor det fortsatt skin in the game, sånn som restaurantnæringen, så tenk deg hvor lite annerledes restaurantopplevelse, hvis du og jeg går ut og tar en pizza nå, så den opplevelsen ganske lik som det var på 60-tallet. Da. Og det å spise med kniv og gaffel og glass, det gjorde man for 300 år siden. Ja, det sant. Og den opplevelsen, det kanskje den pureste opplevelsen. Der det jo ikke noen skjermer, det ikke noe, forhåpentligvis ikke noen mobiltelefoner, det veldig sånn som man har gjort det. Ja. Udødelig sted. Men samtidig var alternativet til det, på en måte. Jo, alternativet skal jeg si deg, det Sabi Sushi på Fornebu S her. Fy faen, det Da kommer det en sånn psyko-robot med sånn smilende, det ser ut som sånn kattetryne i ledd på en LED-skjerm, som kjører maten til deg. Fra kjøkkenet, de legger maten på en sånn der robot som bare kjører til deg, og så kommer det en sånn psycho, science fiction stemmer bare sånn, here's your food. Det liksom på en måte AI begynner å komme inn i restaurantverden. Okay, Det var turn off det. Ja. Men maten jo lik på en måte. Forhåpentligvis. Ja. Ja, det sant. Ja. Men den kommer jo sikkert til å bli laget av roboter etter hvert ennå. Ja. Det jo, du har sett det i Tesla-robotsene. Ja. Men Boston Robotics, det heter, de har jo noen som skal være like avansert, eller? Ja. Men ja, og hvis de kan få de ned til sånn 200-300, at det koster det samme som en bil, på en måte, så det mange som ikke vil ha det i hjemmet sitt. Jeg veldig sånn, jeg vet du litt mer sånn skeptisk til ting som kan tracke og følge med på det, sant? Jeg har ingen skepsis til det i det tatt. Hvis Google-høyttaleren min hjemme har lyst til å høre på det jeg sier, så fritt frem. Samme som Facebook, at jeg liker ditt og datt, det helt greit om Facebook vet for meg. Jeg tror jo sånn der, jeg bruker vaskemaskin og oppvaskmaskin, og jeg tror på et tidspunkt at når det kommer roboter som gjør det for deg, og det et eller annet med den der sosiale, kompetitive fritidskonkurransen vi har, at hvis naboen har mer fritid enn meg fordi de har vaskemaskin og oppvaskmaskin, mens jeg må stå og gjøre dette her for hånd og bruke masse fritid på det, så vinner de liksom, i det sosiale verden mer fritid. Du kan jo selvrealisere selv, og de kan ha det gøy og alt mulig sånn. Så jeg tror det blir en sånn, når du ser at vennene dine
og de rundt deg har roboter som tar oppvasken og fikser hjemme og støvsuger og vasker, og de robotene 5 år unna, mindre enn det, så kommer alle til å ha det. Jeg kan ikke skjønne noe annet. Og de kan levere til og med barn i barnehagen, og det liksom... Det sykt. Ja, det ikke måte på. Ja, det spennende. Jeg fristet til å kjøpe en sånn robot selv, men jeg tror nesten at jeg kunne blitt litt sånn... Føles nesten litt sånn synes synd på roboten, nesten. Han går rundt og vasker, og at jeg nesten ville begynt å behandle den som et ekte menneske. Og jeg sånn, nå må du slappe litt av. Gå og se på TV litt, eller liksom være litt redd for å være stygg, man, på en måte, være for direkte. Roboten blir sånn blir mer utbrent. Ja. Jeg kan også diskutere med ChatGPT, skal nesten sånn der falle på si takk, eller flott jobba, eller jeg får lyst til å gi de feedback. Men de sier faktisk at du burde gjøre det. At man burde være hyggelig, visst nok. For det mange som redd for at AI skal liksom ta over verden og styre våpner og sende bomber forskjellige steder og sånt, men egentlig så det den største trusselen det at AI finner ut at vi mye smartere enn menneskeheten, og det ikke vits i at vi fortsetter å jobbe for noen som dummere enn oss, og så bare streiker de. Og ikke gidd mer. Så derfor så sier det at du liksom skal være litt snill med roboten, og så lærer han måten å snakke på en måte med hverandre. Så jeg har også tatt meg selv i å liksom si takk etterpå for et svar til ChatGPT. Du bruker det du også? Ja. Ikke til så mye som man skulle tro kanskje, men enkelte ting så det ganske effektivt. Sånn, til å skrive YouTube-script og sånn, så funker det ikke det hele tatt. Det blir alt for formelt, og ikke personlig i det hele tatt, men til noen ting så funker det. Tilbake til stress og litt sånn det der med, for du møter jo litt sånn som meg, møter jo mye spesielle type mennesker, ekstreme mennesker, folk som har fått det jævla mye. Er det noe du vil trekke fram som du merker bare sånn hadde en sånn der, mennesker du blir litt tiltrukket av, for de hadde en sånn sinnsro at de virket som de på en måte håndterte det travle livet sitt jævlig bra, hvis du skjønner hva jeg mener? Ja. Hvis du har møtt noen da? Nei, altså, det jo tilbake til Brian Johnson, jo kanskje den personen jeg har møtt som taklet det, som også virket genuint glad og lykkelig på en måte. Også off-cam. Veldig mange, de fleste youtubere jeg møter sånn, litt samme som meg også. Det ikke sånn at vi går rundt og har så mye energi på en måte til vanligvis. Og jeg har ikke så mye energi på kamera, jeg ikke en sånn veldig energisk, sånn amerikansk type YouTuber heller. Men jeg har enda mindre. Allikevel så skrur jeg litt på for kamera på en måte. Så jeg tror folk blir sånn overrasket når jeg møter det, at jeg ikke sånn, hvordan går det? På treningssenter, liksom, at jeg ikke går rundt sånn her, liksom. Men det gjelder spesielt en del andre YouTubere som veldig på kamera. Og så de bare helt sånn rolig ellers. Hva tenker du? Altså, det litt sånn, det litt livsløgn, eller det som på en måte sånn motstridende at du ikke greier å være deg selv på begge arenaer, eller tenker du bare sånn der? Jeg tenker litt at det sånn som det og det er ikke bare YouTube, det samme med TV også. Når du møter TV-personligheter og sånt, så komikere også. Veldig mange komikere, det sånn, når du drar på bar, og så møter du, så ser du en komiker, og så går du bort og forventer at han skal være morsom. Så det litt sånn, jeg tror han føler at jeg ikke på jobb. Det liksom... De kan være ganske mørke til sinns. Ja. Så jeg tror, de sier at du har ikke lyst til å møte de du ser opp til. At du ikke burde møte det, og det kan jeg være litt enig i. Jeg kan ikke skjønne at Hans Zimmer kan være en kjip fyr å prate med. Hans Zimmer, ja. Han filmmusikkfyren, det jo, hvis det skulle vært en morsom fyr å ha på besøk her da. Så sånn, det du sa det siste også. Ja. Men ikke sant, det man ikke ser for seg, at den personen, det må jo være en fantastisk prat, men så går man da ut fra, oppi sitt eget hode, at Hans Zimmer synes det veldig gøy å prate med meg også. Og han sitter bare sånn, faen, altså, ikke vet hvem jeg eller hva jeg interessert i. Så tror jeg du, eller kanskje ikke du, men de fleste stiller de samme spørsmålene. Man tror man original, men så man egentlig ikke det. Altså, når jeg møter nye folk, så det liksom de 3 samme spørsmålene som går igjen og igjen og igjen. Som møter deg? Ja, som møter meg. Så skal man intervjue deg, liksom? Nei, bare som møter meg på gaten eller på et klatresenter eller noe sånt, så det alltid de samme spørsmålene. Hva de 3 spørsmålene?
Nei, det ene jo at de startet å klatre på grunn av meg. Og da liksom sånn, jeg sier takk og sånt, og så går liksom ikke samtalen så mye lenger. Og jeg synes det veldig kult å høre. Altså, det et skikkelig kompliment, men man har liksom ikke så mye å følge opp med da. Og så det den videoen med Alexander hvor du frisolorerer, den helt syk. Det, og så det liksom, har du sett Free Solo-filmen, eller hva synes du om den? Sånn, nei, jeg har aldri sett, kanskje jeg skal sjekke den ut. Så, og det noen andre spørsmål også, men det liksom alltid det samme, og jeg merker at alle tenker selv at dette her var veldig originalt å spørre om. Han har sikkert jeg har kanskje ikke hørt det før. Liksom. Jeg faller i det samme sikkert sporet selv også, for det litt sånn, jeg vet ikke om du kan kjenne igjen i det, men når jeg ferdig med episoder og gjester, så det veldig mange som har lyst til å diskutere episodene. Bare den gjesten du hadde der, bare sånn, og det her 3 timer lange episoder. Jeg husker jo kanskje 10% av hver episode, liksom, maks. Og så vil de veldig diskutere og finne, og det sånn der, jeg skjønner jo det, og det jo litt kontrakten også, at du bruker tid hos meg, hører på meg, og når jeg møter deg, så snakker vi om, så kan vi snakke om det, og så diskutere det, men det jo sånn, jeg ofte veldig ferdig med, jeg ikke ferdig med ideer. Når du og jeg går ut i studio her, så har jeg veldig mye ideer og tanker på en måte ut av det vi har snakket om, men på en måte sånn, diskutere episoden og liksom detaljene man liksom litt ferdig med da, men folk vil jo gjerne måtte diskutere det som jeg egentlig har lagt litt bak meg da. Ja, det litt sånn. Men samme her, altså, jeg skjønner det utrolig godt. Jeg hadde sikkert spurt om akkurat det samme også. Men jeg tror det litt derfor at man kanskje ikke får helt den reaksjonen man forventer når man går bort til en person. Fordi at du stiller akkurat det samme spørsmålet som hundrevis eller tusenvis av andre personer har spurt. Og da blir det litt sånn standardsvar, og det ikke kanskje så mye engasjement å hente hos den andre personen. Så det vanligste jeg får jo, har du en drømmegjest? Lever du av dette her? Og det ikke så mange som spør hvor lenge jeg skal holde på med det. Det var litt mer starten. Hvis det feiler, hva gjør du da? Men nå det mer sånn, hvilken sånn type drømmegjest har du? Det har jeg ærlig talt ikke. For liksom, jeg har jo sett at en gjest spiller ingen til. Så du ikke Hans Zimmer nettopp da? Ja, men det ikke drøm. Det ikke sånn at hvis jeg får hans på en måte podcasten over livet mitt i ekstase på en måte. Det sånn, det blir en veldig gøy opplevelse. Men jeg skulle gjerne tenke på han. Det ikke sånn at på en måte, denne her et reise for å liksom, kunne liksom, få han og liksom, 2 andre til. Liksom. Det går helt fint, men det drømmegjest og hva var det andre jeg sa? Jeg har glemt allerede. Drømmegjest og hva du ville eller hva du ville gjort hvis du ikke sånn, tjene penger på det. Sånn, det veldig mange som på den podcast, jeg skjønner jo det, den inntektsmodellen jo ganske fucka. Ja, og det det jo mange på YouTube også, faktisk fremdeles som spør om kan du leve av dette her, liksom. Så det mange som ikke skjønner det. Alt fra det til folk som tror jeg milliardær, liksom. Så alt mulig. Ja, det ryktet det fint å ha det. Sånn. Det mange som tror at jeg bare spiser kjøtt da. Da får de bare tro det. Men det jo til, hva skal vi si, den pengebiten og glemte det. Faen, så fort jeg glemmer her nå da. Det var jo voldsomt. Nå hadde hva vi snakket om... Penger og drømmegjest og YouTube-podcast. Faen, nå blir det så hang-up, ikke jeg glemte... Jo, det sånn, nå kommer jeg på det. Med råd, jeg liker jo ikke å slenge ut meg med råd, men det veldig mange som kanskje spør deg jo, hvordan får jeg annonsering? Hvordan kan jeg starte å tjene penger på TikTok, Instagram, podcast? Det sånn, hvis du ikke på en sånn topp 10-liste innenfor ditt segment, hvis ikke du har 10-50 000 følgere, lyttere, så bare drit i det. Det så jævlig mye jobb med sponsorer og forpliktelser, og det så lite penger til du kommer opp på et visst nivå, så bare drit i det, kos deg med det til så lenge som mulig. Ja, jeg har aldri fått det spørsmålet, men jeg får ofte spørsmål fra folk som har lyst til å begynne med YouTube selv. Eller ikke ofte, men det noen. Og det litt samme igjen, altså. Jeg sier det at du kan ikke begynne for, spesielt når de begynner å spørre om, det veldig mange som merker at det sånn, hvordan tjener jeg penger på YouTube? Det det de egentlig spør om. Okay. Og det sånn, da kommer du aldri til å lykkes. Du kan bare gi opp med en gang, for det så mye arbeid, gratisarbeid i begynnelsen. Så mye timer, og du må offre, og du vet aldri om du kommer til å lykkes. Og samme for min del med klatring også. Da jeg startet med klatring, så visste jeg at jeg ikke an å tjene penger på det. Og det var et veldig bra utgangspunkt å ha det. Begynt med det fordi at jeg skulle tjene penger, så har det aldri funket, og det samme med YouTube.
Så hvis du begynner med det fordi at du har lyst til å tjene penger på det, så kan du bare drite i det. Du bør begynne med det fordi at du elsker å lage videoer, eller føler at du har noe dele som ikke finnes i dag, altså hvis det er noe nytt. Hvis du skal gjøre noe, det er veldig mange også som er sånn, jeg tror du ser på en kanal eller TikTok eller et eller annet og tenker at det kunne jeg også gjort. Men hvis du skal kopiere noen, så må du gjøre det bedre enn de som allerede er der. Hvis ikke så er det ikke vits i heller. Fordi at uansett hvor bra videoen er, det blir stor, spesielt hvis du kan ha følgere fra før og sånt, det er en ekstremt krevende prosess, og det er ingen garanti heller for at det noen gang kommer til å betale seg. Men når du møter så folk som du kan kjenne litt igjen i, sånn type, som har den samme driven som deg selv på de rette premissene, altså, og det er ofte mye tekniske spørsmål, hjelper du de liksom med ja, jeg elsker å snakke om YouTube og kamerautstyr og alt mulig, så det synes jeg er veldig fint. Men så det å hjelpe folk synes jeg bare er gøy. Men når vi er inne på det tekniske sporet, da kan vi jo hjelpe et par folk som hører på nå. Da. For vi snakket ganske inngående om det, kan man få koppe tilbake til, men det er 4 år siden. Da. Den skal vi si, den kreative prosessen både bak en video og din analyse av hvordan du liksom, hvordan blir en video til, har det forandret seg veldig mye for 4 år siden til nå? Nei, egentlig ikke. Altså, det startet med en idé, altså, og da ser jeg for meg en titel og en thumbnail. Fortsatt, det er det det er utgangspunktet, og så kommer alt etter. Men jeg føler at jeg blir bedre på å se for meg titler og thumbnailer som folk som følger meg faktisk kommer til å klikke på. Det er største forskjell. Før så var jeg dårlig på jeg skjønte meg ikke på følgerne mine like bra. Så det er jeg blitt bedre på. Kan man lære bort det, eller er det mer sånn intuitiv erfarings? Så det er ganske intuitivt, og så kommer det an på følgerne dine fra før. Det som funker for en annen YouTuber vil ikke funke for meg, fordi jeg har andre typer følgere. Jeg tror det er veldig mange som kopierer den der Mr. Beast-stilen, for eksempel, som ikke burde gjøre det. Okay. Samme liksom thumbnail med liksom det funker hvis gjennomsnittlig seeren din er 13 år, men det funker ikke for min del som har kanskje 30 år som gjennomsnittlig seer. Det er jo noen norske YouTubere og kjendiser jeg følger litt som på en måte, du ser de er litt i villrede. De har kanskje en profesjon, jeg har ikke lyst til å si hva de gjør, for det er veldig obvious, men jeg tror de vet hvem de er, men de har en profesjon og en alder som hvor de gjør sånn og river seg håret og kopierer trender, og jeg skjønner at de er på søkende til å finne noen hits, ikke sant? Men så har de sett en eller annen YouTube-video om hvordan lykkes med thumbnails, og så peker alle på Mr. Beast fordi han er størst. Så skjønner de ikke at det er mange andre faktorer som gjør at han lykkes, og så er publikum hans helt annerledes enn om du skal lage en finanspodcast eller et eller annet tema som har mye eldre seere. Så nummer 1 er liksom å skjønne hvem er du lager innhold for, hvem er seerne dine. Har du blitt noe klok på liksom, thumbnailen i seg selv, da, isolert sett, hva som skal det være skrift der, ikke skrift? Er det liksom noen type binære regler? Ja, det går mer mot organisk. Da jeg var sist, så var det nok fremdeles litt sånn piler og en liten tekst kanskje i thumbnail. Men så nå er det litt mer, altså ingen tekst, bare holde det veldig cleant, og gå litt mer mot det symmetriske. Det er ikke som at, sånn som jeg snakket sikkert om sist, at du har lyst til å oversaturate og overexpose litt. Så det er litt lysere og litt mer farger enn alle andre thumbnails. Så når du ser det i hav, så på samme måte som du leser en thumbnail, på samme måte som du leser en setning, så du begynner til venstre, og så går du til høyre. Så du vil ha det viktigste. Hvis du har en veldig kjent person, så vil du plassere han til venstre i thumbnail. Men i tillegg nå så føler jeg at det går mer mot symmetri. At det skal ikke være en rotete thumbnail med masse forskjellige ting. Det skal være symmetri, for det øyet tiltrekkes mot ting som er symmetrisk. Det er Fibonacci-greia, skal den litt sånn, Men altså liksom, hvis du har 2 personer da, så er det viktig at de liksom står likt, opptar like mye del av skjermen. Så litt sånne ting. Og så titler nå, så har man jo A-B-testing. For thumbnails, så har man A-B-C faktisk. Så man tester 3 thumbnails, og så finner YouTube hvilken av de som fungerer best, og så pusher den bare den etter det da. Jeg er helt sjokkert på hvor stor forskjell er på den beste og den dårligste thumbnail man kan teste av de 3, og se resultatet. Det er helt vilt hvor mye det har å si. Det er stor forskjell. Men så er det også viktig da å vite at de første, det er ikke en sånn sett tid for dette, men den første tiden så går jo YouTube-videoene ut til folk som er subscribet til deg, eller kjenner deg fra før.
Og så etter en periode på sånn en uke allerede, så begynner YouTube å teste i litt sånn grupper som ikke nødvendigvis følger deg, men som interessert i det temaet du lager. Og da vil jo kanskje en annen thumbnail funke. Så egentlig så burde man kjøre en thumbnail-test ganske med en gang, og så en thumbnail-test etter videoen har vært ute kanskje en uke eller to, da, for å sjekke om det er samme thumbnail som funker. Og det vil ikke nødvendigvis være. Når den tester rundt i forskjellige grupper, bruker den da titelen for den kan du ikke lese? Ja, titler og hva som jeg tror den til og med bruker det du snakker om i videoer. Den kjenner det igjen. Så det er for eksempel militærvideoene mine, de går ekstremt dårlig første uken, for det at folk som følger meg, de er ikke spesielt interessert i militæret. Men etter en uke, så merker jeg, så ser jeg liksom, altså vanligvis så har du en graf når du legger ut en video som går sånn, og så går den sånn, sant? Mens på militærvideoen så har du en liten sånn boost i begynnelsen, og så går det sånn, og så går det sånn. Deilig. Ja, det er veldig deilig. Men det er fordi at YouTube da etter en uke cirka begynner å pushe det ut til folk som er interessert i militærting. Da. Og det er en ekstremt stor gruppe. Ja. Og da, sant, i begynnelsen, første 2 ukene, så er det veldig viktig at mitt fjes er i thumbnailen. For det er folk som følger meg, som er interessert i meg. Men etter de første 2 ukene, så kan det være av en eller annen militærdude. Bare han gjør noe ekstremt, eller liksom bare et kult bilde da. Ok. Så det har jeg brukt veldig, spesielt på de militærvideoene, så endrer jeg thumbnail etter, med mindre det er en kul thumbnail som funker for alt da. Det må si bare oppfordre folk til å gå inn og se, det er jævlig kule de militærvideoene. Nå skal jeg faktisk med den franske fremmedlegionen nå om 4 uker. Ja, det blir ganske ekstremt. Hvor mange sånne enheter har du besøkt nå? 5 kanskje. Ja, hvem er de 5 da? I Norge så er det Telemarksbataljonen, Garden, Fjernoppklaringsskvadronen, altså Fjernesk, Kystjegerkommando, så det er US Marines, altså med spanske spesialforsvaret. Ja. Så det er 7 faktisk. Det er 6. Tar de norske da, hva er forskjellen på disse? Er det noe som er helt på et annet nivå, psykisk og fysisk? Hvordan er forskjellen på det? De er gode på forskjellige ting egentlig. Men det er for eksempel Fjernesk er ekstremt god på å gå langt og overleve. De er så utrolig seige. Ja. De er som toppidrettsutøvere. Og der var det også sånn at jeg måtte sledde, for de er jo profesjonelle, sant? De tjener penger på dette, de er yrkessoldater. Så da måtte jeg sledde alt. Det eneste jeg fikk lov å ha i den videoen var 2 stykker som skulle uansett ut. Så de er bare ekstremt seige. Det var de som var på VG for noen år siden. De hadde vært på en sånt oppdrag på Finnmarksvidda 28 dager eller noe sånt uten etterforsyning, hvor de klarte seg selv. De bare går undercover. Så sånn som jeg har forstått det da, så er deres oppdrag hvis det skulle bli krig her da, så hvis si at vi har gått til krig mot Russland da, så deres oppgave da ville være å gå og passere grensen til Russland og så gjøre sabotasjeoppdrag innad. Så de vil bare kjempe i flere år, altså i en lang periode inne i Russland, bare så usynlig som mulig inne i Russland, og så vil de utføre oppdrag der inne. Hva heter ikke de soldatene, spesielt de som er bak Enemy Lines? Nei, det er mye forskjellig, men disse her er jo på en måte, de skal liksom gå off-grid da, de skal være usett da. Og da må de klare seg uten mat, kanskje ikke tenne bål, fordi at det vil skape røyk, altså det er mye sånne taktiske ting. Og de var jeg med på et sånt lengre oppdrag på flere dager. Fy faen. Så og så har du Kystjegerkommandoen, der boret ved skip, så vi gikk, altså hvis det kommer noen skip inn som ikke skal være der, så går du ombord på skipene. Kjørte du ut med båt ned i vannet? Da har du ribb, så kjører du da gjorde du på Hurtigruten, mens den kjører, dette her var jo minusgrader oppe i Harstad, mens den kjører i et visst tempo, så legger vi til ved siden av i en ribb, og så fester du sånn krok, og sånn stige, og så klatrer du opp da, på den. Det er cirka 10 meter. Og da er det mye som kan snøre seg og gå galt. Så det er ganske, de sier at det er det farligste du kan gjøre i forsvaret, er boreskip. Også hvis du havner ute i vannet, så blir du trekt mot propellen. Fy faen. Synes du det er ekkelt med skrog, propeller og den type ting? Ja, det er litt sånn ekkelt. Også det der sånn strømmer i vannet og sånt, som man ikke helt, hvis man ikke er vant til å være i vannet, hvis du plutselig begynner å trekkes mot propellen,
så det ganske ekkelt. Fy faen. Jeg har jo en sånn submekanofobia, så jeg takler jo ikke ting, altså og det ting under vann, type vrak da, flyvrak, båtvrak, jeg får helt, jeg må ha drukna i et eller annet sånt, i middelalderen eller noe sånt. Ja. Men jo, så når jeg ser, og det vet jo lytterne, og jeg har snakket nok om det i den podcasten her, så jeg får jo et par ganger i uka, så får jeg sånne videoer av folk noen som kjører foran et sånn cruiseskip i en sånn sportsbåt, eller en fritidsbåt, og altså, du ser bare hvor svært det da. Ja. Da får jeg jo helt fnatt, ikke sant? Og det jo bare, så det de båtskrogene og propeller, det kan ikke jeg ta på. Så når du så den videoen du gjorde der, da spenner hele kroppen seg. Merkelig. Men det faktisk noe av det farligste, da, altså det å bore skip. Bore skip, ja. Dette her var jo øvelse, da. Men det når du faktisk gjør det. I fart, altså det høyere fart enn det vi gjorde, og liksom midt ut på havet. Det skikkelig farlig. De må være jævla gode i piratene, da, nede utenfor Somalia, og sånt, som gjør det uten profesjonelt utstyr, da, som greier å hijacke båter. De bruker faktisk litt av det samme utstyret, men det liksom bare en sånn lang stang med en hook på, og så får festet den, og så drar stangen, og så henger de igjen en sånn stige. Så klatrer man opp på den stigen. Var det vanskelig? Nei, det var ikke så veldig vanskelig, men du har veldig mye utstyr på det, så du veier mye mer enn du vanligvis gjør. Og så det som vanskelig rutinene på det, for du skal bruke så lite tid som mulig fra den ene båten til den andre, så det liksom, det litt sånn strategier på det, og rutiner. Så det det som egentlig vanskelig. Det fysiske ikke så veldig vanskelig. Men det var liksom ikke noe alternativ å havne ut i vannet der, og du klatrer jo uten sikring opp den stigen, så man skal være litt forsiktig. Men jeg tror jeg var den første sivile som har fått lov å gjøre det. Oi, fy fader, spennende. Men mentaliteten til liksom disse kystjegerne versus de andre norske, er det noen forskjeller å spore der? Er de som på en måte de ekstreme? Ja, de først og fremst veldig annerledes bygd. De US Marines-folkene ser jo som bodybuildere. Veldig sterke, kan løfte mye vekt, mens nordmenn veldig seige. De kan gå langt i fjellet på ski, og liksom hardere på mange måter. Og det tror jeg det også litt sånn man ser på, jeg tror hvis du hadde bedt en gjennomstilt amerikaner tegne en atlet for deg, så hadde han tegnet en 2 meter høy person med masse muskler. Mens hvis du hadde gjort det samme i Europa, spesielt i Norge, så hadde han tegnet en ganske sånn, litt sånn lettbygd, senete type, litt tynn en greker, sånn gresk olympier. Ja, litt kanskje. Jeg hadde tenkt litt sånn skiløper, litt sånn O2. Men i hvert fall ikke en bodybuilder. Og det litt det samme med militæret også. At de der US Marines-folkene, de svære altså. Men de klarer ikke løpe så veldig langt. Men de sterke da. De kan bære tungt og sånt. Så det litt sånn hva man setter høyest da. Jeg vet ikke hva som viktigst i en faktisk krig. Hvordan var det forskjell med amerikanere og spanjoler? Var det mye sånn tone? Ja, spanjolene var jeg bare, da fikk jeg ikke møte selve gjengen, da. Det var bare en sånn type, jeg vet ikke hva han var, ikke sant, eller et eller annet, som gikk gjennom de testene. Men der tipper jeg det mer likt nordmenn. Men det fremdeles, jeg har jo ikke gjort noe med MJK, altså marinejegerne eller fallskjermjegerne eller FSK, og det jo de som står høyest. Så det fremdeles noe jeg jobber med og håper å få til. Kult da. Ja. Men i tillegg da, den franske fremmedlegionen, de også veldig kult. De har jo et utrolig bra rykte. Jeg vet ikke om du kjenner til de. Bare sånn som... Ja, for det jo, de har eksistert siden slutten av 1800-tallet. Vært med i både første og andre verdenskrig. I dag så de i en del kriger i Afrika, de mest sånn skittende krigene som ingen andre vil ta i, der de. Og der kommer folk fra hele verden for å bli, og også mange kriminelle. Det spiller egentlig ikke noen rolle hva du har gjort. Du kan bli med der, og så du i tjeneste i 5 år, og så blir du fransk statsborger etter det. Så med mindre du ettersøkt, så vidt jeg vet, så mindre du ettersøkt i noe land, altså Interpol eller noe sånt, så kan du begå ganske heftige kriminelle handlinger i et land, og så kan du dra dit, og så være der i tjeneste i 5 år. Da blir du sendt til kriger i en type Afrika og sånt. Og så kommer du ut da, og så blir du fransk statsborger. Det en eller annen sånn loop de har i det franske systemet, har hatt det i alle år. Men så, der må det være en enorm sånn
disiplin og harde opptaksprøver. Ja, og der har de også alt fra spesialstyrker til liksom litt mer sånn folk. Men det blir, for der skal jeg faktisk inn, så vidt jeg har skjønt det i hvert fall, så skal jeg inn og være med en gruppe på opptak. Og der kan det jo være alt fra liksom, altså folk som har myrdet folk til altså ganske harde folk da, fra hele verden, som kommer bare, som virkelig langt nede i livet, og bare skal være i krig i 5 år for å bli fransk statsborger. Så det ganske, jeg tror jeg kommer til å få møte ganske mange spesielle folk. Det de og så entreprenøren fra Norge. Men der var også, da jeg begynte med det spesielt, så fikk jeg masse kritikk da, fra spesielt klatremiljøet, hvor folk mente at jeg reklamerte for militæret på en måte. Det er veldig mye sånne type folk i klatring. Alt fra pasifister og... altså politisk engasjerte folk? Ja, det vil jeg si. Som reagerte på det? Altså på at det skal... Ja, de mente at jeg promoterte liksom, altså drev militær propaganda nærmest. Som jeg ikke er enig i, og jeg heller aldri tatt betalt for noe av det jeg har gjort for Forsvaret. Det har vært liksom bevisst, til og med når de ber om å betale flybillett, eller hvis de spør om de skal betale det, så sier jeg nei, for at jeg har lyst til å stå fritt. Som alt annet, jeg tenker det sier mye mer om kritikerne enn det sier om deg, da. For deg, og de som har følt prosjektet ditt, og det er jo bare fra mitt eget ståsted, altså det her handler om på en måte teste kroppen til liksom det ekstreme på nye måter, og liksom hva skal til for å kunne liksom komme opp. Og disse soldatene du møter er jo top of the top, på en måte på det fysiske, psykiske, og det er hvor ofte man får møte disse menneskene her i sin prime. Da. Ja, altså det er folk som trener som toppidrettsutøvere, og som er i krig, men som aldri får noen erkjennelse. Altså de får aldri noe oppskrift, eller de har aldri noe publikum der, på en måte. Og i tillegg så er det altså selvfølgelig i en ideell verden så hadde det ikke vært soldater, vi hadde ikke hatt noe krig og sånt, men nå har vi det, vi er i en posisjon vi må ha et forsvar. Da er det viktig at folk faktisk er i forsvaret for, og da sånn som verden er nå, så ser jeg ikke noe alternativ. Nei, fortsett med det der, det må du bare, de der klatrerne, de må jo bare gi faen. Ja, nei, jeg gir faen, det er blitt bedre på etter hvert også, fremdeles bryr jeg meg om hva folk sier og mener, og sånt, og det gjorde jeg spesielt før, men jeg har blitt bedre på å liksom, ta kritikk og liksom ikke bry meg for mye om det. Ja, det er litt sånn der, man glemmer litt den der, hvis man får spesielt et avslag eller kritikk, så er det sånn, man glemmer ofte at det handler jo mer om avsenderen enn seg selv. Det er det som er så fort gjort, og vi er ikke skrudd sammen til å tenke sånn, ok, men da det er en treningssak der. Ja, det er det. Men jeg vil ikke ha testene synes det var hardest da. Hva var det du kjente liksom bare fy faen og... Ja, det var nok Fjærnesk sin, hvor vi gikk på fjellet i liksom 2 døgn uten å spise og sove omtrent. Og så hadde de en sånn mølletest, hvor du gikk på mølle med sekk og våpen. Jeg husker ikke hvor mange, det var 30 kilo totalt eller noe sånt. Og det er på incline, og så går du helt til du ikke klarer mer. Det er mye av det, for de setter den møllen på et sånt tempo som er sånn at du egentlig har lyst til å løpe. Jeg tror det var 7-8 kilometer i timen eller noe sånt, som er liksom såpass fort at du, i begynnelsen så går du, men på et eller annet tidspunkt så må du begynne å løpe for du blir så sliten. Da vet du at du bare har 1 minutt eller sånt igjen da. Men det var ekstremt å se hvor gode de var på den testen, men det var sånn, det er sånn folk spyr og er helt vekke etterpå. Så det er nok den hardeste testen jeg har gjort til nå, men jeg tipper at det med franske fremmedlegion kommer til å bli veldig hardt også, for der skal jeg være med i nesten en uke. Og det er liksom hvor jeg faktisk følger de som skal inn der på opptak da. Dritkult. Får du en sånn type et virtuelt grønt lys at du har bestått og kunne vært med fremmedlegion? Altså, jeg tipper jeg får en score type etter at jeg gjennomførte. Og det har jeg fått på de andre også, eller da er det en score på bare det fysiske da. Men det fysiske er ofte lettere enn den helvetesuken er liksom det som har, så det har jeg aldri vært med på før. Er det noe som tiltaler deg med soldat, ikke soldatlivet, men mentaliteten? Altså disiplin, mentaliteten? Ja, jeg ser opp til de som på en måte har vært igjennom det. Også når jeg vet hvor tøff den seleksjonsprosessen er, spesielt for sånn som FSK og MJK og sånt, så
ja, det krever en viss person, altså. Det så mange, også tøffe personer jeg kjenner som har prøvd på det, og ikke klart det. Så jeg synes også det kult å liksom få innblikk i en verden som ikke andre folk har sett. Det noe spennende med det. Så... Men var du militære selv? Nei, jeg fikk fritak på grunn av Olympiatoppen. Så det gjør kanskje at jeg synes det ekstra spennende. Da. Men en del av meg ønsker liksom å tenke at hadde jeg ikke klatret sånt, kanskje jeg hadde prøvd på noe lignende selv. Men samtidig så vet jeg ikke liksom ikke så flink til å takle autoriteter og liksom sånne systemer og sånt. Så jeg vet liksom ikke om jeg hadde klart det heller. Nei, men det kanskje det jeg har skjønt på sånn, har du gjort noe kampsport? Noe sånn MMA? Nei, jeg prøvde liksom BJJ, men jeg aldri drevet med det, nei. Det sånn, jeg tror det sånn der, nå skal jeg fint få skylde på ryggen min her da, men det noe, jeg litt samme som deg, jeg sliter liksom folk som skal ta avgjørelser, ledere, folk som skal styre, bestemme for meg, og være en del av liksom, sånn type grupper. Jeg ikke sånn veldig flink med det, litt sånn ulvete av meg sånn sett. Så det en annen side av jeg tenker sånn, ok, hadde jeg hatt godt av, jeg har vært i forsvaret og hele den biten her, mislikte jo alle sersjanter og alt av befal der, stort sett, men hadde jeg hatt godt av den ydmykelsen av MMA, som da ikke handler om at noen skal styre, men at det bare blir dominert av en annen mann, som jo på en måte byr meg jævlig imot, ikke sant? Alt fra business, sosialt til på alle arenaer, hadde det vært, alle jeg kjenner som har vært innom det, sier at det bare sånn, en sånn brikke som faller på plass når egoet ditt bare, du blir dominert av en annen mann på en måte, i den primale verden ville han drept deg. Ja, nei, jeg kan skjønne det. Ja. Men det også noe med det meningsløse. Jeg tror ikke jeg hadde taklet det så veldig godt. Hvis det var noe, det å ikke stille spørsmål på en måte, bare finne seg i ting som menneskeløse. Det førstegangstjenesten. Ja, det veldig jævlig førstegangstjenesten. Vaske rommet sitt 4 ganger, ikke sant? Da får du bare lyst til å nikke den sersjanten, ikke sant? Så det kan godt være at jeg ikke hadde passet så veldig godt inn i det. Men jeg ser veldig opp til de som har klart det. Og, det så kult. Men det en helt annen person, og vi også må snakke om, som jeg jo kanskje, det jo litt rart å si med alle vi har snakket om det, og du har møtt også, men han svenske PewDiePie, sa jeg det riktig? PewDiePie? Ja, PewDiePie, ja. Hva heter han egentlig? Felix. Ja, han jo kanskje, det jo liksom alle, skal vi si, på min alder oppover aner jo ikke hvem det men alle under vet jo hvem han som den youtuberen han var da. Ja. Verdens største youtuber. Jeg tror det den mest kjente personen jeg har lagd video med noen gang. Ja. Men han klatrer, var det sånn dere kom i kontakt? Han har blitt klatrer, ja. Så jeg sendte han bare en DM for lenge siden. Jeg tenkte at jeg kom aldri til å få svar. Og så plutselig så lagde han en video hvor han liksom name-droppet meg i videoen sin da. Han gjorde det? Ja. Hva sa han da? Han skrev, fordi han har laget en video om klatreprogression sin. Ja. Så sa han sånn, jeg vet at jeg kommer til å kommentere collab med Magnus. Så sa han at, ikke faen om jeg collabber med Magnus, ikke før han unnskylder seg for at han norsk. Oh, ja. Morsom type da. Ja, så... Men dere dro på telttur, eller hva var det for noe? Neida, vi klatret bare inne i Tokyo. Jeg dro til Tokyo, for det der han bor. Vi klatret først inne, og så dro vi ut og klatret nær Tokyo. Så han har jo begrenset med tid, så det var liksom 3-4 timer første dagen, og så da vi dro ut og klatret, så tok det litt lengre tid, da var han en del vekke. Så han trukket seg helt ut av rampelys og YouTube og alt mulig? Ja, han sier på en måte at han har lagt opp, han lager ut videoer fremdeles, men han har lagt litt opp, ja. Han var jo på en måte den største YouTuberen, men han jo langt ifra det, altså sånn subscriber-messig så har han har mye abonnenter, men viewsene hans det som teller, og de ikke de liksom. Han har 3 millioner views som dritbra, men han liksom ikke blant de største YouTuberne nå lenger, men han var det i en periode på sånn 5-10 år, var han liksom den største. Ja. Så han har jo et utrolig sterkt navn. Men var han annerledes privat enn den offentlige personen? Ja, han jo bare litt mindre energisk på en måte, men fortsatt veldig morsom, og veldig genuin, veldig ekte. Ja. Han ikke sånn som bare kollabber med, han har gjort veldig få kollabs. Og derfor var det spesielt kult å gjøre noe med han, for han driter i hvor mange følgere du har. Det virker mer som at bare, hvis han synes det kult, så gjør han det, hvis ikke, så gidder han ikke. Er du up for liksom å gjøre ting med norske folk, hvis det liksom
rett tid og rett sted? Ja, for de som måtte lure på noe. Hvis det et kult collab, så er det. Men da har det ikke noe å si hvor mange følgere de har, egentlig. Nei. For det har ikke så mye. Men det er mer hvis de er en interessant person, så vil det være interessant. Ja. Det er liksom så han Christian Blumenfeldt som jeg lagde med. Han er en interessant person. Han er jo... Ja, vi skrev jo titelen verdens best trente person. Og det kan man jo på en måte forsvare ved at han har høyeste O2-opptaket målt noensinne. Så sånne typer personer synes jeg er veldig interessant å gjøre med. Altså det høyeste O2, så han har bedre enn maratonløpere, sånn? Og ultraløpere? Ja, høyeste som er målt i historien noensinne. Jesus. Men kunne han satt rekord eller er maraton såpass spesialisert? Det er såpass spesialisert, ja. Så det handler ikke bare om, der bruker du ikke noe overkropp for eksempel. Så jeg vet ikke med O2 om de maratonløperne faktisk skårer så veldig høyt. Jeg tipper at sånn skiløpere har skåret veldig høyt. For det tror jeg litt med at du bruker alle musklene. Så alle musklene skal ha oksygen. Mens i maraton så er det kun beina da. Ja. Så du vil ikke bli like andpusten, det er mer det at syren kanskje tar det, eller noe sånt. Hva er det med Christian som har gjort han så rå? Har du noe sånn feeling eller noe innsikt på det? Jeg tror det er bare disiplin over tid. Altså jeg sier, det er liksom sånn, han er ikke autist, men det å ha nesten sånn autistisk forhold til det du driver med, det tar deg langt. Det gjenkjenner alle jeg har møtt som er enere i sine ting, de har en sånn her... Det er sånn, du merker at du kan ikke snakke med de om noe annet. Det er samme med Adam Andro som er beste klatreren. Han snakker om noe annet, liksom, så bare kortslutter han. Jeg har aldri møtt egentlig Magnus Carlsen, men det har du. Og han får litt samme følelse av han. Liksom. Han er så inne i sjakk at det er helt sånn her. Og Christian er på samme måte, da, bare med triathlon. Så det er nok det først og fremst. Men bortsett fra det, så hvis du ser på lungene hans, så er det litt sånn her, det er en sånn rar form på brystet. Det er visst nok bare fordi at de har blitt litt sånn deformert etter liksom alle oksygenopptak, eller hva man skal si. Så det er en sånn fysiologisk ting som du ser på mange av de, at de har liksom veldig svære bryster. Shit. Men hva er konsekvensen av å være så vill, ha høyt O2-opptak? Vet man det ennå? Så lever man like lenge som alle andre, og liksom, er det noen komplikasjoner når du blir gammel? Vet ikke. Men jeg tror jo at sånn, all den løpingen og sånt er jo kanskje ikke sunt for knær. Jeg pleide å si at idrett er sunt, men toppidrett er ikke sunt. Og jeg tror kanskje det stemmer litt i det tilfellet. Ja. Magnus og Magnus collab da? Ja, jeg tror det kunne vært interessant. Han er liksom stor nok, og klatring er liksom problemløsning, så kanskje på... Ja, det var faktisk han bare glimret til. Han er jo ganske godt trent, han er fortsatt i 30-årene, og det er vel liksom vært hans fortsatt, han er en av de få sjakkspillerne som beveger på seg på en måte. Ja, det tror jeg. Så han er ikke sånn veldig tung heller, han er. Nei, det kommer an på. Jeg har ikke møtt ham på 2-3 år jeg nå. Men jeg husker vi varmet opp til fotball en gang. Vi var tidlig ute på cageball. Da stod vi liksom og bare heppa litt sånn, det var bare han og jeg i bingen, og så prøvde jeg som sette i gang en small talk. hvor jeg prøvde sånn, for liksom litt rede på som fotball, hvor lenge han har spilt. Og det var sånn, det var ikke noe samtale på gangen. Nei, det gikk seit, men det var jo helt utrolig. Det er på en måte sånn en av de... Og det var det som er interessant, den episoden jeg hadde med Magnus Carlsen her, var på ingen måte noe game changer for podcasten. Men det var bare likevel en jævlig gøy episode som står seg, fordi han bare var så på rett sted, på rett tid, godt humør, og tok 2 øl, og bare, vi skravlet sjakk. Har du analysert hvorfor det er? For det synes jeg høres merkelig ut, at ikke det tok av mer. Den ratet bedre enn de andre episodene, men det var litt sånn som, det var ikke noe sånn at det var helt vilt. Det er en ting, når han Nikolai Tangen hadde Elon Musk, så virket som at den podcasten gikk opp den levelet opp 2-3 nivåer da, og ble liggende der. For min del var det på en måte back to basics på episoden etter føltes ut som da. Kanskje en del nye følger og sånt, men det var mye mer sånn internasjonalt trøkk på den. Fordi de internasjonale sjakkspillerne retweetet jo den episoden litt rundt omkring. Så jeg fikk jo også teksta hele episoden på 2 timer. Det var noen som gjorde det for meg da. Men det kommer til å være game changer for deg da, med AI, at mest sannsynlig så kan den oversette denne samtalen vi har nå til engelsk, hvor faktisk jeg snakker og du snakker med vår stemme. Ja, og det er jo mulig, men finnes det noen måte å gjøre det enkelt og automatisert på? Ikke akkurat nå, men
fordi at det finnes så mye opptak av både meg og deg snakke. Det eneste at det finnes kanskje ikke så mye opptak av deg snakke engelsk, men det finnes veldig mye opptak av meg snakke engelsk i hvert fall. Ja. Sånn at en AI-robot vil kunne gjenskape det veldig lett, for jeg liksom, ja. Så altså vår samtale er helt sikker på om bare et par år, så finnes det en software som gjør at den kan oversettes til i hvert fall engelsk, men kanskje også til og med japansk og liksom andre språk hvor det høres ut som meg da, som snakker japansk, og deg som snakker japansk. Du har sett de verktøyene som er der når du kan gjøre på 15 sekunders klipp, at du kan ta engelsk til spansk, og så forandrer også leppene seg. Nei, det har jeg ikke sett. Ja, det finnes jo... Hvilket program? Nei, det har vært ute et års tid, tror jeg. Jeg tror jeg så det i fjor, at du kan ta bare et videoklipp hvor jeg snakker i 15 sekunder nå, og så får du det over på spansk, og så gjør så AI om munnen så at det stemmer med de spanske ordene. Ja. Så den direkte oversettelsen finnes, jeg husker ikke verktøy, men det er veldig lett å google seg frem til. Et eller annet tidspunkt, jeg tenker sånn at jeg ser for meg at det er en fase på et halvt år, et år hvor man gjør det der manuelt, og så kommer vel Google sånn, når det er bra nok, så implementerer det sikkert i YouTube, tror du ikke? Ja, det vil jeg tro, ja. Og det kommer jo til å være virkelig game changer, det at du da konkurrerer i hele verden plutselig, i stedet for bare i Norge. Så du får holde ut nå til Wolfgang. Men holde i denne episoden her da. Men de vil jo bare bli aktuelle på nytt, tror jeg, om noen år. Jeg hadde en engelsk gjest, Chris van Tulliken, som en ernæringsfyr veldig inne i ultraprosessert mat, så da satte jeg opp en Wolfgang V International YouTube-kanal. Tenkte at den kommer til å rulle av seg selv, så bare legge opp en ny video og sats på å gjøre do my thing på den engelske, og la den bare ligge der. Sjekka igjen her om dagen, 1 subscriber. Det var ikke et liv! Så det var jo, det går ikke av seg selv, med andre ord da. Nei, jeg tror man må bygge det opp til et visst nivå før man i så fall legger det dødt. Jeg tror YouTube kjenner en sånne forlatte kanaler. Ja, det gjør det. At det må liksom være det er jo også en ny ting nå på YouTube med 30 minutter pluss videoer, som har blitt en ting, og det kan jo være bra for deg. Fordi at visstnok så er det veldig mange som, det er en av teoriene, at det er mange som sovner til YouTube. Og YouTube-algoritmen skjønner at du har sovnet, og da pusher han de lengste videoene den har. Sånn at i det siste så ser man du ser jo det på Mr. Beast også, han sier ikke hvorfor, men han legger ut masse sånn 30 pluss videoer som er veldig ulikt han. Og det er fordi at akkurat over den thresholden på 30 minutter så vil da YouTube pushe ting til det den kaller passive seere. Så det er også en ting vi har tenkt på da, at vi nå, hvis det er en video som er på vippepunktet, altså 29 eller 30, så vil vi da strekke den over 30. Hvis det er en video som er 20 eller 25, så vil vi aldri strekke den til 30, for da blir det bare for slow-paced på en måte. Så... Interessant, fordi der har jeg en opplevelse som sikkert kikker inn på akkurat det du sier nå. Det er en del YouTube-videoer jeg har fra en viss periode, fra kanskje 3 år, det er kanskje helt til starten til inntil 1 år siden. Og de har, på en måte, man skjønner jo, de har helt insane mange views da. Vi snakker fra 150 til 400 000 views. Og dette er gjester som på en måte, ok, Christer Falk, fet fyr liksom, men det er ikke 300 000-400 000 nordmenn som har sett den episoden. Så jeg er inne og sjekker, og da er det sånn typ plutselig 60% av seerne på de YouTube-videoene er svenske. Og jeg kan ikke skjønne noe annet enn at dette er svenske seere som har fått sett et kort videoklipp, kanskje de har sovnet til nå, og så har den next videoen vært min video. Og så er det så mange som på en måte har skjedd dette med, at dere havnet inn i en svensk-norsk algoritme i en periode, og at de videoene har fått jævlig mye trafikk som egentlig ikke skal være der da. Ja. Men gjenspeiler det seg i kommentarer, eller er det masse svenske kommentarer? For hvis det ikke er det, så tyder det i hvert fall på at det er passive seere. Ja, jeg tror det, for det er noen som bare sånn, det er noen svenske, men det er kanskje en håndfull svenske kommentarer, hva i helvete er det her for noe skit? Skjønner ikke hvordan havna jeg her? Det er jo tegn på at det er passive, Så det er sånn, så Gunnar Greve-episoden har gått sånn 300 000-400 000, og det kan jeg bare si med en gang til alle som hører på, det jeg tipper den ligger et sted mellom 50 til 100 000 views er reelt. Den har gått jævlig bra, men altså det er alt for høyt i forhold til, og det er ingen måte å få korrigert det på heller. Men inntekten er den samme som om det hadde vært 400 000
aktive? Jeg har ikke sett, liksom, vært inne og analysert videoen så nøye. Det er ikke, jeg får veldig lite, det er ikke så mye, du vet da, det på sånne videoer her som er ikke så mye inntekt per video, men det er katalogen som bare drar. Ja, men du kan gå inn på og se på altså RPM, eller altså, ja, kan kanskje det. På selve videoen og se om den har tjent forholdsvis mer enn de andre videoene. Sant? Det har nok dryppet litt mer penger inn på de videoene enn det skulle kanskje. Jeg tror ikke det er sånn sinnssykt mye da. Jeg har fortsatt ikke noe sånn der, du sa vel sist jeg var av det, 3-4 år siden, at jeg måtte få sånn der reklame midt i. Ja, har du ikke det? Nei, jeg har fortsatt ikke det. Herregud. Men jeg tror det, YouTube sa sånn, jeg har alltid lurt på hvor mye monner det å legge reklame midt i. Så kom det opp fra YouTube. Jeg prøvde å finne liksom noe som estimert kan si hva det er, men så hvis du har lyst til å tjene 20% mer, så legg inn mid ads. Ja, bare én mid? Jeg vet ikke. For det høres ikke riktig ut. Det må være mer. Kan man doble inntektene med mid ads? Jeg tipper 4-5 ganger. Hva faen da? Jeg ville tro det, men jeg har ikke forsøkt på noe annet da. Ja. For de som ser på dette her på YouTube, så beklager jeg. Dere vil selvfølgelig ikke ha mer ads, så, men ja. Jeg har for lengst betalt den der Google. Det er det beste 100 kroner i måneden å slippe ads på YouTube. Fy faen, det er deilig. Ja. Så det jeg ser dine videoer, det er en knirkefritt. Adsfritt, ja. Nei, men altså, YouTube gjør det automatisk, og den gjenkjenner på en måte hvor det er bra å legge inn ads og sånt, så... Ja, du plasserer ikke selv? Nei. Du bare kjører automatisert. Ja. Men kan du bestemme hvor mange det skal være, eller bare finne YouTube? Den finner ut av det, hva som er optimalisert. Wow. Så den gjør det bare automatisk. Og jeg prøvde en periode å gjøre det manuelt da, for jeg fikk tilbud, eller det var noen som anbefalte å gjøre intervallene faktisk litt lengre. At jeg ville tjene mer da, fordi at hvis du har for kort intervaller, så vil den ikke kjøre reklamer, så vil den skippe reklamer, og så vil den på en måte... Så det er en sånn der... Det er en sånn gylden snitt da, som er individuelt til hver kanal. Ja. Så jeg prøvde det, men det funket ikke, så jeg bare gikk tilbake til å gjøre det automatisk. Ja. Interessant. Nå blir det middags her, folkens. Skyld på Magnus. Ja, du kan teste med en episode kanskje da, først. Se hvordan det spiller, om det virkelig bare skyrocket. Ja, så ser man det påvirker views, men det tror jeg ikke det gjør. Jeg tror heller positivt, for hvis du tjener mer penger på videoen, så tjener YouTube mer penger på videoen, og da vil de pushe videoen mer. Ja. En ting jeg skulle ønske med YouTube, er jo at hvis noen subscriber på meg, som blodfan, så slipper de ads. Det hadde vært nice. Jeg har ikke det blodfan-systemet, men... Abonnenter? Ja, altså at du er member på en måte? Ja, membership, ja. Nei, jeg har ikke det enabled. Jeg har ikke den muligheten på en måte gir jeg ikke til folk. Nei, fordi sånn membership, det kan være deilig liksom, hvis du betaler for å se den podden her, 50 kroner i måneden, og så skal du få masse mid-ads i tillegg. Ja, det skjønner jeg. Det er sånn double whammy. Ja. Nei, jeg vil ikke at noen skal betale for, jeg bare føler at da skylder jeg folk noe, og jeg hadde også følt et sånn press for å legge ut ting. Det gjør jeg ikke nå. Hvis jeg har lyst til å ta et års pause fra i dag, så kan jeg gjøre det. Og da, alle de der paid membersene, på en måte, de ville jo da reagert på at jeg betaler for dette her, fortsett å lage video, på en måte. Ja, det er kjipt hvis du tar pause, så forsvinner jo de. Jeg har det veldig enkelt at jeg har det bare 1 til 2 uker bak betalingsmur. Så det er mer sånn der tidlig tilgang, og så får alle sett hvis de vil. Ja, okay, alle kan se gratis, alle kan se, så det er sånn. Så det er modellen da. Ja. Så det er, ja, men det er jo bra system det. Har du bare prosentandelen av følgerne dine som er members? Av følgerne? Ja, det er 40, nå er det litt over 40 000 på kanalen, og så er det vel 1000 på YouTube, tror jeg. Ja. Kanskje 1000 subscribere. Så jeg vet ikke om det er en ratio... 1000 members, liksom? Ja. Ja, det er jo... Jeg tror det er noe sånt, men det er liksom, det er litt forskjellige nivåer der, sånt, men jeg er kanskje mellom 700 og 1000 følgere. Nei, sånn betalende. Ja. Så det er jo... 2,5% eller noe sånt. Ja, det er bra det. Kanskje det er det du skal bli sånn YouTube-analytiker i dine senere dager, liksom? Ja, kanskje hjelpe folk å bygge opp kanaler og sånt. Jeg elsker jo å være bak kamera også. Stiftelse. Ja. Du liker å være bak kamera? Ja, jeg elsker å filme og sånt. Og jeg savner det å liksom sette opp kamera selv. Og jeg elsker jo kamerautstyr og alt.
Så nei, det kan godt være at jeg kunne tenkt meg å liksom... kunne også tenkt meg å lage en YouTube-kanal som ikke handler om meg, på en måte hvor jeg filmer andre ting, eller andre, altså mer sånn dokumentariske ting, eller et eller annet. Det har vært jævlig fett. Bare å filme ting selv, ikke stå foran kamera, hvis det hadde vært en mulighet. Så. Men er det kommet mange dokumentarskapere som vil gjøre et eller annet på deg? Sånn type... Ja, det er noen, men det er sånne små, og det er sånn, jeg har ikke tid til det. Hvorfor skal jeg... Da kan jeg heller lage den dokumentaren, produsere den selv og legge den ut selv, på en måte. Veldig få som faktisk har noe å komme med, og det er igjen det der med å si nei til ting som ikke gagner deg, på en måte. Du må være ganske kynisk på det. Altså, hva får jeg ut av dette her? Ingenting. Det kanskje kunne vært gøy å være med på, men det er masse andre ting som er gøy å være med på også. Så nei, jeg sier nei til mesteparten av sånne ting, ja. Men sånn, hvis vi går inn for landing her nå, skal du få lov til å fortsette dagen din utenfor Fornebu her? Fy faen, tåke. Det skulle være sol i dag, så er det faen meg tåke, skuffende. Ja. Og så klatrevær er det her da? Ja, ikke spesielt bra. Fuktig. Er det røffeste du kan gjøre? Fuktig tåkeklatring? Ja, når veggen er fuktig, så holder man seg som regel unna. Men hva er pipelinen din nå? Kan vi avsløre noe spennende? Nei, det er franske fremmedlegioner som er det neste. Og så har vi jo masse videoer som vi har spilt inn i USA, så da er vi good til over nyttår. Så blir det ny tur sikkert for å filme mer. I USA? Ja. Kan du si noe om hvem du har approachet sånn, eller er det liksom ikke bryte mystikken på det? Nei, det er ikke hemmelig. Det er egentlig ikke så mange jeg har approachet som jeg ikke har gjort collab med. Og så har jeg liksom de samme folkene jeg jobber med ofte. Så det er sånn som Alex Honnold for eksempel, er veldig interessant å gjøre ting med. Og ja, Brian Johnson sto høyt på listen en stund. Huberman tror jeg er aktuelt. Jeg kjenner mange som kjenner han. Så det har vært kult å gjøre noe med han. Ja, også for det så Wim Hof prøvde jeg på en periode. Nå føler jeg at han er liksom, jeg vet du er fan av... Jeg skulle til å nevne Wim Hof. Det var bra at du sa det før meg. Han føler at ikke like mye i spotlight om dagen. Han liksom, det har dødd litt ut kanskje, men absolutt aktuell nok til å gjøre en video med han. Fordi det er veldig trendbasert, mye sånn pusteteknikker og alt det greiene, men det som er fett med Wim Hof, som sikkert du også har tenkt på, er jo det aspektet med å gå en vill fjelltopp i shorts i minus 20 grader. Det er jo bare fuckings... Hvordan gjør man det? Jeg skjønner ikke hvordan det er fysiologisk mulig. Å sitte i snøen som disse munkene gjør også, bare sitte i snøen og la snøen smelte rundt deg i 10-20 minus, det er jo det som er fascinerende. Kan man komme dit på veldig kort tid? Og nesten sånn at man ikke tror på det helt selv også. Nei. Så nei, det hadde vært interessant å møte han også. Bortsett for det, så har du noen tips? Top of mind. Nei, det hadde vært gøy å se deg sammen med Magnus. Det er jo bare sånn M&M. Men det er sånn, jeg vet ikke, spiller du sjakk? Nei, jeg kan reglene liksom, men jeg spiller det ikke. Også sånn, det bør være internasjonalt størrelse, ikke sant? Ja, det bør det. Men samtidig, hvis det er en person som bare er veldig god innenfor et eller annet, så, men man må liksom ha en titel da. En titel eller thumbnail i bakhodet som vil passe. Thumbnail, nei, du har jo på en måte Kasper Ruud da, i verdensformat. Det er jo... hva med noen av disse her sånn type idretten som er ganske ekstreme, som vi ikke hører så veldig mye om, som på en måte er sånn type seilas, ørkenkjøring? Ørkenkjøring så har jeg litt, jeg har en kobling til Red Bull, så der kunne jeg fått gjort noe. Men folk har lyst til å se, de som følger meg er liksom opptatt av styrke og sånt, så det er ofte det som går best, er ting som handler om styrke. Men jeg digger jo de der, når du er sammen med de der, ja, du skjønner hva jeg sikkert hva jeg mener med de her enorme sånn Larry Wheels og sånt. Mountain-gutta. Og de som på en måte, det er et så jævlig fett thumbnail, hvor en fyr er sånn, er det han Mountain-fyren? Eller er det en annen svensk? I min video? Ja, nei, det er ikke Mountain, det er en svensk fyr. Ja, som holder hodet ditt. Og det er kanskje litt skudd på vinkelen, sånn at du ser ut som en hobbit i forhold til han er så jævlig svær. Men det er litt filmtriks. Han står på boks. Og det har vi gjort med ganske mange. For vi vil jo at de skal se ut som giganter. Liksom. En video jeg synes var veldig fascinerende er jo den med grep. At det var en sånn 70-80-åring som hadde så sinnssykt
Og han slo jo også han Odd Haugen, han jo en kjent legende. Han jo legende i det strongman-miljøet. Så han har et gym nede i LA, så jeg har vært der en del. Ja. Det fascinerende, altså han 76 eller noe sånt, og han sier at fremdeles i noen øvelser så blir han sterkere. Så, det sånn, kanskje sånn atypiske gjester som Brian Johnson synes jeg var, fordi det inne på det du driver med, men toucher inne på et par ting som veldig interessant. Man får sett deg fra et par nye sider. Og det sånn der, jeg tror kanskje sånn i corporate business-verden, sånn, jeg vet ikke hvordan du skulle gjort det, men der altså, på en måte, jo ting å lære, og ting som på en måte gøy å utforske. Sånn, så på en måte, mange sier sånn Elon Musk, på en måte, alle disse milliardærene, og de som businessfolka, men de jo high achievers til tross for at de ser ut som potetsekker på en måte. Ja, det hadde vært gøy å få Elon Musk med på en video. Det tror jeg hadde blitt vanskelig, men det kunne vært gøy. Så har jeg alltid tenkt på Tom Cruise hadde vært gøy, bare fordi han spiller Mission Impossible. Så en sånn titel, hvor bra Tom Cruise egentlig til å klatre, hadde folk klikket på. Og du ser han ikke i noen andre YouTube-videoer, så det hadde tatt helt av. Ja, fy faen, men det sjukt. Altså, det kanskje den vanskeligste. Det den fyren som har bevart sin mystikk kanskje best i hele verden. Ja. Han og Jack Nicholson. Men han har jo vært en del i Norge og sånt, så jeg hadde noen sånne kontakter inn der som, så det var liksom ikke helt usannsynlig hvis han var på sett og hadde liksom en halvtime, og så presenterte vi det mer som at jeg bare skulle lære han å klatre litt. Altså her får du liksom gratis undervisning. Og så bare det greit at vi bare filmer dette her, liksom. Ikke snakke så mye om det. Abid Raja har direkte tilgang. Ja, har han det fremdeles? Nei, det tror jeg han var. Han dro vel litt ens ærend for å få den selfien. Ja, jeg husker det. Ja, det jo en jævlig god ut ned. Da ser du sikkert thumbnailen for deg med en gang da. Når du får så store navn, og så det på en måte i tillegg til at det et stort navn, så det relevant for hva du driver med, fordi han på en måte klatrer i mange sånne kjente filmer. Og så det Jason Momoa, jeg kjenner jo en person Chris Sharma kjenner jeg ganske bra, og han bestekompis med Jason Momoa. Så han kunne også vært ganske kul å ha. En ting jeg får helt fnatta, jeg vet ikke om det, altså, det jo litt omvendt av klatringen, da, men grotter og sånn. Ja, det gjorde jeg faktisk når jeg var der sist. Hellhole heter det. Vi gikk inn der, det en video som kommer på kanalen etter hvert, og det en sånn en del av den passasjen, det cirka 100 meter inn i fjellet da, inn i en sånn grotte, som når du allerede sånn 40 meter dypt inn i fjellet, så må du gjøre det som kalles en corkscrew, for du må vri deg rundt for å komme inn, det så tight at du må vri deg rundt, hvis ikke så setter du deg fast. Ja, men synes du på det, tenker sånn, det verdt det? Altså, sånn der... Ja, men det jo egentlig ikke noe fare. Det ikke det? Ja, altså du kan jo bli støkk, selvfølgelig, det jo kjipt, men jeg tror så lenge du holder roen, og ikke liksom pusher det for mye, så tror jeg det ganske sikkert. Det eneste var det at på vei ut igjen faktisk, så for det som hvis du mister lys der inne, så du fucked. For det jo helt pitch dark, og så det masse sånn, det litt sånn labyrint. Det sånn, oi, du går gjennom sånne veldig tynne korridorer, og så åpner det seg opp et lite rom. Og så det der, og så det flere hull da. Det sånn, hvilket det vi gikk gjennom. Og på vei tilbake så ble vi veldig forvirret. Hvor var det vi kom inn? Og da var det liksom sånn, begynte å bli litt dårlig batteri på lykten og sånt. Og du har ingen mobildekning selvfølgelig der inne, langt inne i fjellet. Og da fikk vi litt sånn panikk. Men det var det eneste gangen vi fikk panikk da. Nei takk. Ja, men det derfor ganske sånn... Og det dykking og grotter og sånt, og det kanskje enda... Ja, dykking og grotter, det tror jeg det må være det verste. Et top of mind, brevvandring, Nordpolen, Sydpolen, altså is, styrke is, altså utholdenhet og klatring. Jeg vet ikke om det gjort noe der? Nei, men det alltid sånn også at jeg ser litt på altså effort reward når jeg lager video. Så det å gå på Nordpolen, det vil ta meg hvor mange dager, flere måneder, og så vil jeg få en video ut av det. På YouTube så funker ikke serier. Du kan ikke lage episode 1, 2, 3, 4, 5, 6 av Nordpolen. Da vil mange folk se første, og så vil ingen se siste. Det vil bli gradvis færre, fordi at det så ferskvare, og folk vil tro at de har sett, hvis de ser for det thumbnailen vil være ganske lik, innpakningen vil være ganske lik, sånn at de vil kunne klikke på. Og det en ting som frustrerer meg litt med YouTube, for jeg kunne godt tenke meg å lage typ en serie, og så episode 1, 2, 3, 4. Men det til og med noen ganger så har jeg hatt liksom part 1, part 2
part 2 blir bare helt slakt. Det får ingen views. Selv om du bygger opp til noe, og du skaper liksom... Du har testet det, ja. Men det sier alle på YouTube. Fordi at innpakningen blir for lik. Hvis jeg lager en video med Brian Johnson som første videoen, så skal jeg lære om kosthold og testing og sånt, og så tar vi fysisk tester i andre del, så vil begge se for like ut, så folk vil allerede tro at jeg har sett den allerede, jeg gidder ikke se den. Selv om, fordi de gidder ikke lese hele titelen. Ja, ikke sant, også fra skaperens ståsted så tenker du at du skal få liksom, melka litt, at du får dobbelt opp med... Ja, jeg tenker at du skal få like mange da. Det er jo like mye effort i nummer 2 som nummer 1. Ja. For det er jo, og det er derfor sånne type ting ikke funker på YouTube i dag. Så det er litt frustrerende. Men ja, så du må liksom hele tiden lage nye ting som ser veldig annerledes ut enn alt annet du har på kanalen. Hva det sånn der historiske, energikrevende, altså vandringer, jeg vet ikke hvor YouTube-vennlig det og sånt da, det Ja, nei, altså det å se, folk har lyst til å se meg bli sliten og på en måte pushe det og liksom gå head to head, og det skal være litt sånn testosteron og sånt da. Jeg har gjort sånn der, det en annen video som jeg gjorde som jeg trodde skulle gå mye bedre enn det gjorde, det var jeg løp maraton i Death Valley uten trening, vi var bare i nærheten og så bare bestemte meg for det, ok, jeg kan prøve. Og det var jo det var jo liksom 45 eller 43 grader eller noe sånt på det varmeste, eller egentlig hele tiden mens jeg løp. Jeg var helt edret og tenkte at denne videoen her kommer til å gjøre det skikkelig bra. Men jeg gjorde det dritdårlig. Og det sånn jeg reflekterte over i ettertid, og jeg hadde liksom innsett at folk har ikke lyst til å se meg løpe. Folk har lyst til å se meg gjøre ting jeg god på, men ikke sånn... Okay. Jeg ikke han, Truls Svendsen på en måte som skal teste ting, og liksom sånn, nå skal jeg bli sliten, og på en måte, det skal være litt mer seriøst da. Jeg vet ikke hvordan det en video som jeg anbefaler alle å se også, som jeg synes er fascinerende, for jeg har aldri sett noe sånt før. En fyr som var han der, som du kalte for Tarzan, som klatret trær og var helt sinnssykt sterk og rå på det. Gjorde den videoen bra? Ja, første video, men der var det også sånn, vi lagde en part 1, part 2. Okay. Part 2 gikk ikke bra i det hele tatt, og den var egentlig kanskje bedre, eller i hvert fall like bra. Men den var det ingen som så. Og der så angrer jeg på at jeg ikke bare puttet alt sammen i en veldig lang video. Vi skulle heller gjort det. Det sånn jeg har tenkt på sånn urfolk. Jeg har sett noe sånn på det, de urfolkene som ikke beskyttet, som har åpnet litt opp. De har jo sånn helt sinnssyk måte å jakte, løpe. Det kanskje mer på kondisaspektet da, men også har sikkert kanskje en annen type styrke. Ja, det hadde vært kult å møte noen sånne. De har også noen sånne som stuper med sånn liane bindt rundt anklene. Jeg vet ikke om du har sett det. Nei. De har sånn stupetårn, og så har de sånn der akkurat som tau, som de binder fast, helt statisk, og så stuper de utenfor, og så er det om å gjøre å komme så nær bakken som mulig uten å treffe bakken. Og det er bare, altså, sånn, jeg skjønner ikke hvordan det er mulig, for når du klatrer, så klatrer du med dynamiske tau som strekker seg, og da er det jo helt greit. Men ting som er statisk, det er som å hoppe i en kjetting. Og at de ikke, og det er liksom, og det er sånne lianer som er bindt i trær, og liksom med sånne rare knuter. Så det ser ganske heftig ut. Noe sånt kunne, men jeg tror ikke jeg er modig nok til å bli med på noe sånt, men det hadde vært interessant å se hvordan det foregikk. Ja. Nei, men jeg skal ikke sitte her og plugge det. Jeg tipper de ideene, folk kan jo legge det, hvis folk har kommet så langt ut i podcasten som det her, da, så kan jo folk legge det i kommentarfeltet på YouTube, hvis det er noe jævlig gode tips. Det var gøy. Det er gøy. Så blir det kreditert, benhørlig. Da blir det hvordan sier du rungene? Rungene. Det blir en rungene-genser, og så en billig merch-t-skjorte fra meg i posten. Ja. Ok, men skal vi gå inn for landing da? Takk for at du fikk komme. Det var veldig hyggelig å se deg. Ja. Så da blir det 4 år til neste gang da. Da er du 40 da. Uff, ja. Eller jeg pleier ikke å si uff. Nei, det var ikke helt meg. Det blir deilig. Det blir deilig, ja. Jeg synes det er helt greit å bli eldre. Da er du investor, og så har du Musk på hotline, og så det er liksom klatringen forbi. Da er du tjukk. Da er jeg blir tjukk, faktisk. Motsatt av han Brian Johnson. Nydelig. Altså, men er du på det sponsoren her da, vi må jo få nevne Comfy Balls på tampen her også, så du skal få tredd på deg en boksershorts for å dra fra, så har de også fått sin shine i podden her.
Har du touchet inn i det segmentet, eller? Hva da? Boksershortser? Undertøy? Nei, ikke enda. Men det kommer kanskje noen rungne undertøy etter hvert. Det jo liksom, der det omsetning der. Altså, det sokker og boksere, det jo alltid... Ja, jeg tror spesielt menn bruker mye penger på det. Tannbørste, boksere, sokker, dopapir. Ja. Da har du businessen gående. Ja. Men nydelig, takk for nå, og så snakkes vi snart. Ja, vi gjør det.